Stortingets møte er lovlig satt. Det foreligger 5 permisjonssøknader fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe om permisjon for representanten Mani Hussein i tiden fra med 16. til og med 23. mars for å delta på reise til Argentina og Brasil med den felles parlamentarikerdelegasjonen til EFTA og EØS. Fra representantene Bengt Rune Strifeldt og Lars Haltbrekken om permisjon i tiden fra med 19. til og med 22. mars. Og fra representanten Øystein Mathisen om permisjon tiden fra med 19. til og med 21. mars, alle for å delta på den arktiske parlamentarikerkonferansen i Kiruna, Sverige. Fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe om permisjon for representanten Lise Selnes i dagene 19. og 20. mars, for å delta på møter i Europarådets parlamentarikerforsamling i Paris. Disse søknadene foreslås behandlet straks innvilget, det anses vedtatt. Følgende vararepresentanter foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden slik for Akershus Ragnhild Male Hartvigsen 19. til 21. mars, for Finnmark Terje Hansen 19. til 21. mars, for Hedmark Bente Irene Åland 19. til 20. mars, for Nordland Karianne B. Bråten 19. til 21. mars, og for Sør-Trøndelag Hilde Marie Geppe Danielsen 19. til 21. mars. Det anses også vedtatt. Representanten Hege Banyold kan sette et representantforslag. På vegne av stortingsrepresentantene Olaug Bollestad, Kathy Lee og meg selv har jeg gleden av å fremsette et representantforslag om å innføre nettpornofilter på offentlige og kommunalt eide nettverk. Takk. Representanten Ola Elvestuen vil fremsette 2 representantforslag. Jeg har bare å vedta. President, jeg har gleden av å legge frem et representantforslag på vegne av stortingsrepresentantene Sveinung Rotevatn, Guri Melby, Alfred Jens Bjørlo, Ingvild Wetrhus Thorsvik, André Skjelstad og meg selv om å ferdigbehandle nasjonal ramme for vindkraft. President, jeg har gleden av å legge frem et representantforslag fra Guri Melby, Sveinung Rotevatn og meg selv om innføring av et årlig mål for reduksjon av avskoging i Norge. Takk. Forslagene er behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 60. Sak 1. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentanten Erlend Wiborg om lovhjemmel til å hindre etablering og drift av integreringshemmede virksomhet. Innstilling 225S 2023-2024, jamfør dokument 822S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter hver partigruppe og 3 minutter medlem av regjeringen. Videre vil det, innenfor dette taletid, blitt anledning til et replikkordskift på inntil 5 replikker med svar etter innlegg fra medlem av regjeringen, og de som må tegne seg på talelisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er Siri Gåsemyr Staalesen, som er sakens ordfører. President, denne saken har vi i kommunalkomiteen debattert tidligere her i salen. Som representantene fra FRP skriver i forslaget, så ble det i 2021 vedtatt 2 vedtak som også Arbeiderpartiet og Senterpartiet sto bak. Det ene forslaget handlet om å gi kommunene bedre virkemidler til å hindre fritidsaktiviteter for barn og unge som kan bidra til radikalisering eller være i strid med barns rettigheter etter likestillings- og diskrimineringsloven. Det andre handlet om tiltak for å kartlegge omfanget av pengestøtte til utlandet til religiøse organisasjoner uavhengig av om organisasjonen mottar statsstøtte. President, fellesskapets politikk overfor ulike tros- og livssynssamfunn må utformes opp mot viktige fellesverdier som demokrati, rettsstat, menneskerettigheter, ikke-diskriminering, likestilling og trosfrihet. Tros- og livssynssamfunnene kan spille en viktig rolle ved å være med å løse sosiale utfordringer, fremme integrering og dempe konflikter. President, vi må likevel ta på alvor når enkelte aktører driver virksomhet rettet mot barn og unge som kan virke direkte negativt på integreringen.
Vi håper derfor at de to vedtakene som nå er til oppfølging i regjeringen kan gi noen nye verktøy for å sikre at det å hindre at organisere fritidsaktiviteter for barn og unge som kan hemme deres muligheter til deltakelse i og tillit til storsamfunnet. Neste taler Marion Lønseth. Lønseth. Takk, president. Personer som kommer fra utlandet til Norge skal bli integrert i det norske samfunnet. Det innebærer blant annet å ta del i det norske samfunnet, lære seg norsk og respektere også grunnleggende verdier som gjelder her i landet. For å lykkes med integreringen er det viktig at vi holder fast ved den styrte og spredte bosettingspolitikken som vi har i Norge. Det gjør at nyankomne blir bosatt i hele landet, også får muligheten til å få et bredt norsk nettverk raskt. Samtidig vet vi at innvandrere i større grad enn befolkningen ellers bor sentralt, og det betyr også at vi ser at det er noe større oppåpning av innvandrere i de store byene. Det kan også bringe med seg enkelte levekårsutfordringer om tilknytningen til arbeidslivet er svakere, og om man har dårligere norskkunnskaper. For Høyre så er det et mål å hindre segregering og oppbygging av parallellsamfunn. Det krever tiltak på flere fronter. Det krever en boligpolitikk som gjør at også personer som kommer fra andre land får muligheten til å ta del i det ordinære boligmarkedet. En oppsøkende politikk for å få andelen barn med minoritetsbakgrunn inn i barnehage. En god skole som gjør at alle barn helt uavhengig av bakgrunn kan få grunnleggende ferdigheter de trenger for å kunne bli det de vil. Og tydelige krav og forventninger til den enkelte om deltakelse i arbeidsliv og ferdigheter i norsk. Da må vi også stille opp med bedre norskopplæring og mer målrettede ordninger for å få innvandrere ut i jobb, som Jobbsjansen er et godt eksempel på. For å hindre utenforskap er det også viktig at det er god tilgang på fritidsaktiviteter og målrettede ordninger for familier med dårlig råd, og vi trenger også et bedre forebyggende arbeid i samarbeid med frivilligheten, politiet og andre for også å forebygge kriminalitet. Men president, vi er også nødt til å ta tak der det vokser frem tilbud som er nærmest integreringshemmende, som også FRP peker på i sitt forslag. Jeg er bekymret for at det bygges opp tilbud som i praksis spenner bein under den aktive integreringspolitikken som vi fører. Derfor mener Høyre at det er viktig at vi kjapt får på plass et forbud mot faste etter skoletilbud med overnatting, og at kommunene også får bedre virkemidler for å stoppe fritidsaktiviteter som kan bidra til radikalisering eller som er i strid med barns rettigheter. Det forventer vi at regjeringen følger opp raskt og mener dette også går for sakte i dag. Arbeidet må intensiveres slik at alle får muligheten til å leve et fritt selvstendig liv og at vi bygger ned parallellsamfunn. Og med det vil jeg gjerne også ta opp Høyre sin forslag. Forslaget tatt opp. Neste taler Erlend Wiborg. Wiborg. President, Norge har gjennom mange år hatt høy innvandring fra land med kulturer og verdier som skiller seg vesentlig fra den norske kulturen og norske verdier. Det gjør at integreringsarbeidet blir krevende. Det kan få alvorlige konsekvenser dersom integreringen feiler og det etableres parallellsamfunn ved siden av det norske samfunnet, og flere europeiske land har opplevd denne problemstillingen i stort omfang. I Sverige har unge mennesker en årrekke blitt rekruttert til muslimske trossamfunn som har en konservativ og ytterliggående tolkning av islam, noe som har ført til høy rekruttering av svenske muslimer til ekstremistiske grupperinger verden over. I Frankrike har svært dårlig kontroll på hvordan muslimske trossamfunn har utviklet seg, og i den senere tid sett seg nødt til å verksette drastiske tiltak for å forsøke å gjenvinne noe av kontrollen. President, en vellykket integrering krever mye av samfunnet og innvandrerbefolkningen. Integrering blir umuliggjort dersom en gruppe av innvandrerbefolkningen ikke ønsker integrering og heller søker segregering. Det finnes flere eksempler
på medlemmer av muslimske trosamfunn som bruker svært mye av sin fritid i lukkede miljøer som ikke fremmer integrering. Derfor mener Fremskrittspartiet at en viktig forutsetning for at innvandrerbefolkningen skal lykkes med integrering, er å være i miljøer som bidrar til norsk språk og samfunnsutvikling. Når unge mennesker bruker fritiden på koranskoler eller andre tilbud i lukkede miljøer, bidrar dette til å hemme integreringen og skape segregering. President, Islamnett beskrives av kjennere som antidemokratisk og et springbrett for radikalisering, har anskaffet en eiendom i Oslo som de ønsker å benytte som base for arbeidet med å få unge muslimer til å praktisere en veldig streng, salafi-inspirert form for islam. Våren 21 vekket det kraftige reaksjoner i det politiske miljøet da Islamnett la frem planene om å etablere det såkalte Dawa-senteret i Groruddalen. Den gangen var det bredt lokalpolitisk enighet at det ikke var ønsket med etableringen av et slikt senter i Oslo. Fremskrittspartiet har tidligere fremmet forslag om å gi kommunene en klar lovhjemmel for å hindre organisasjoner og trossamfunn og drive integreringshemmende virksomhet. Nå ser vi, president, at etableringen er i full gang, og for Fremskrittspartiet er det avgjørende at norske kommuner rustes for å kunne nekte etableringen av denne typen integreringshemmende tiltak, slik at det ikke skapes parallellsamfunn. Derfor tar jeg opp Fremskrittspartiets forslag, president, og hvis mot formodning vårt forslag blir nedstemt, så kommer vi til å støtte Høyres forslag subsidiært. Da er forslaget tatt opp. Neste taler er Birgitte Oline Kjærstad. Kjærstad. President, SV støtter ikke dette forslaget til FRP, fordi vi mener at det å definere integreringshemmende aktivitet med den inngangen FRP har i dette forslaget, blir alt for smal. Komiteen har nylig fått framlagt NOU 2024-3, felles innsats mot ekstremisme, og mener den meldingen har gitt mye bedre utgangspunkt for å drøfte hva som må til for at vi skal lykkes å ta vare på et samfunn for alle. Norge er et liberalt demokrati med trosfridom og ytringsfridom. I tida vi lever i med store konflikter, kamp om ressurser og kriger flere steder i verden, er det viktig å holde de grunnleggende menneskerettene høyt og kjempe for å bevare folkestyret. Alle land har en historie som vi må bevisste på å snakke sant om og ta et oppgjør med om nødvendig om vi skal stanse valden og være med å bidra til å skape fred. Kampen for menneskeverd er kampen mot vilkårlig maktbruk. Å kjempe for mer rettferdig fordeling er beste motkraften mot ekstremisme, uansett hva innpakning den kommer i. Vi må passe på så vi i iveren etter å kontrollere de skumle andre, ikke skape polarisering, mistenkeliggjering og nøre opp under fordommer som begynner å lete etter syndebukker. Demokrati er et uenighetsfellesskap som fungerer best også når mindretallet blir hørt og tatt omsyn til. President, vi må dyrke en kultur som har mot til å konfrontere, ansvarliggjøre maktmisbruk på en sivilisert måte, enten det er religiøs, politisk eller økonomisk forankret. Råkapitalisme i sin autoritære form, der pengene ble sett i sentrum i staden for bevaring av miljø og menneskeretter, er også en stor trussel mot fred, innenlands og utenlands. Kamp om naturressurser er ofte utgangspunkt for slike konflikter. Brudd på grunnleggende menneskeretter er også noe som skaper politisk uro. Jeg deler tanken om at det skal være vakne og være med et fritt og demokratisk samfunn. Vi må følge med, og vi må kjempe mot all politisk og religiøs fundamentalisme som tar til ordet for diskriminering, vold og undertrykking i det åpne, frie ordskiftet, uansett hva som målber slike ideer. Vi mennesker har stort behov for å finne oss en flokk til å høre til i. Og få ting er dessverre så samlende som det å dyrke fram et bilde av en felles fiende. Jeg har større tro på at vi lykkes med å ta vare på et samfunn med tillit mellom innbyggerne på tvers av religiøse skillelinjer, og må vi gjøre det vi kan for å finne fram til det som sammenhenger oss på tvers av religion og kultur, i stedet for å jakte på de som ikke liker oss selv.
Neste taler er statsråd Kjersti Toppe. Statsråd Toppe. Takk, president, og takk for interessante innlegg. Og som flere representanter har vært inne på, så ble det fremmet et nærmest likelydende forslag av FrP våren 21. Og den gang så fattet Stortinget et anmodningsvedtak om at regjeringen skulle komme tilbake til Stortinget med forslag som gir kommunene bedre virkemidler til å hindre fritidsaktiviteter for barn og unge som kan bidra til radikalisering eller være i strid med barns rettigheter eller likestillings- og diskrimineringslover, herunder en forpliktende samfunnskontrakt for integrering i samarbeid med tro- og livssynssamfunnet sine organisasjoner, og muligheter for å kartlegge og føre tilsyn med fritidsaktiviteter for barn og unge som omfatter religiøs undervisning. Barne- og familiedepartementet har ansvaret for oppfølging av dette anmodningsvedtaket, som det blir vist til i representantforslaget. Og vi ser også oppfølgingen i sammenheng med et annet vedtak, nummer 498, om et forbud mot faste etter skoletilbud for barn med overnatting. Og som jeg tidligere har orientert Stortinget om, så reiser begge disse vedtakene en del krevende menneskerettslige spørsmål. Men det er påbegynt et samarbeid mellom flere departement for å greie ut mulige virkemidler og tiltak, og vi skal komme tilbake igjen til Stortinget på egnet vis om oppfølgingen av disse. Om kommunene skal ha mulighet til å kartlegge og føre tilsyn med fritidsaktiviteter for barn og unge som omfatter religiøs undervisning, som det ene vedtaket viser til, så vil det være nødvendig med en lovhjemmel for hvor leser og på hva grunnlag det skal føres tilsyn. Så jeg mener at representantforslaget fra representanten Erlend Wiborg er omfattet av de allerede vedtatte oppmodningsvedtakene. Og jeg merker meg også at komiteen også viser til de arbeidene som er i gang, og det er et arbeid som har prioritet i departementet. Jeg vil også vise til det som representanten Kjerstad sa om at det er satt ned en ekstremismekommisjon. Den har levert sin rapport nå 1. mars. Den skal på bred høring, og regjeringen skal fremme en stortingsmelding om forebygging av ekstremisme i 25. Det åpner opp for replikkordskiftet. Første replikk tilsvarer representant Marion Lønseth. Lønseth, vær så god. Takk for det, president. Det er jo veldig viktig at det her lovarbeidet som jeg opplever at har veldig bred tilslutning i Stortinget også kommer godt i gang. Som jeg nevnte i mitt innlegg, så var det også et enstemmig vedtak i Stortinget fra 2020. Og det er jo også noe som regjeringen Solberg også skulle følge godt opp. Da kom det jo også akkurat en pandemi. Men jeg håper nå at det her arbeidet nå får fart, sånn at vi faktisk også får fremme de her hjemlene. Høyre fremmer i dag et forslag om at det her vedtaket skal følges opp før utgangen av året. Kan statsråden si om hun ønsker å følge opp det her vedtaket fra Stortinget innen årrommet? Takk, president. Jeg har merket meg det forslaget, og jeg vil, dette er jo selvsagt noe som jeg ønsker å følge opp snart, og målet er å få det til innen utgangen av 24. Som jeg sa i innlegget, så er det en god del ting som må utredes. Det kan kreve en lovhjemmel og så videre. Så det er jo også en grunn til at det tar lengre tid enn det en kunne se for seg. Men ja, det er viktige anmodningsvedtak som blir fulgt opp i departementet i samarbeid med andre departementer. Stilles av representanten Erlend Wiborg. Wiborg, vær så god. President, statsråden sier at man skal vurdere, det må utredes, vi må se på, men, og det har man gjort i flere år allerede, med den konsekvensen at senteret nå kommer opp og står, og det er ikke et hvilket som helst senter, det drives da av en islamistisk organisasjon, i sterk motstrid til norske verdier. Men president, for å være helt sikker ønsker jeg å stille et konkret spørsmål, for
stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet, Kamzy Gunaratnam, har uttalt i forbindelse med etableringen av dette senteret at IslamNet er en radikaliseringsmaskin. Er statsråden enig i det? Takk, president. Jeg ser at representanten også har stilt statsråd Tonje Brenna det samme spørsmålet, og som hun har svart skriftlig på. Og jeg er helt enig i det som statsråd Tonje Brenna har sagt i denne saken. Det er klart at vi skal ha gode og trygge fellesskap og hindre at barn og unge blir stående på utsida. Det er ekstremt viktig at vi jobber mot radikalisering, og det anmodningsvedtaket som nå er til debatt, det er jo nettopp om kommunene kan få bedre muligheter dersom det er slik at en del tilbud eller ordninger fører til det. Men det er nå også slik at vi kan ikke, altså innfører vi et nytt inngrep, så må vi også utrede de menneskerettslige sidene ved det, og det er det vi nå gjør. Iboy. President, jeg registrerer at statsråden ikke svarte på mitt konkrete spørsmål om hun er enig i at IslamNet er en radikaliseringsmaskin. Og jeg registrerer også at statsråden har er veldig opptatt av at her må vi utrede, vi må vurdere, vi må se på hele problemstillingen. Det har man gjort i flere år, president. Vi snakker her om en organisasjon som tidligere har tatt til orde for dødsstraff og steining for utroskap. En organisasjon som skiller på menn og kvinner. Og en organisasjon som det er hevet over enhver tvil, står for en av de mest brutale retningene innenfor islam. Mener statsråden at det ikke er automatisk at vi må stoppe en organisasjon som tar til orde for dødsstraff og steining for utroskap? Statsråd Toppe. Takk, president. Jeg har... Dette er ikke et forslag som handler om akkurat den ene saken. Det som vi debatterer nå, det er om vi skal innføre generelle ordninger i Norge, der vi kan forby organisasjoner og andre tiltak som klart virker negativt og fremmer radikalisering. Og jeg er selvfølgelig for at vi skal kunne hindre det, og at vi kan få hjemle til det. Men jeg bare sier at det er en del menneskerettslige spørsmål som vi også må utrede. For dette vil jo også ikke kunne gjelde bare det ene, men det vil gjelde også generelt. Og det er mitt ansvar at det som vi fremlegger for Stortinget må også ikke være i strid med grunnleggende menneskerettigheter. Ivar. President, statsråden svarer ikke på spørsmålene. Jeg har stilt nå to konkrete spørsmål denne replikkutvekslingen, og statsråden svarer ikke på noen av dem. Det statsråden sier, hvis man skal ta det bokstavlig, er hun sier at vi må utrede at man vil stoppe en organisasjon som står for dødsstraff og steining for utroskap. For meg er det helt uvirkelig, president. Men for å stille spørsmålet på en annen måte, mener statsråden at det er ønskelig og at IslamNet etablerer et aktivitetssenter for barn og unge? Statsråd Toppe. Takk, president. Det jeg har sagt at vi skal utrede det, og som Stortinget har bedt oss om, det er at vi skal utrede en lovhjemmel slik at kommunen kan hindre organisasjoner eller trossamfunn som driver klart integreringshemmende aktivitet.
Og det har jeg sagt at det er et vedtak som vi følger opp, og som vi nå må gjøre de nødvendige utredninger for. Og så vil jeg si tilbake igjen at jeg er også tro livssynsminister i Norge. Og jeg må si at det er fantastisk masse bra integreringsarbeid som skjer i regi av de ulike trosamfunnene i Norge. Og der skal vi ikke måtte ifra denne sal drive og rakke ned på. Det er utrolig verdifullt for barn og unge i det trosamfunnet, men det er også tiltak som gjelder, og tilbud som gjelder for barn og unge generelt. Så da har jeg også lyst til å presisere etter denne debatten som har ett fokus som er veldig viktig og som vi nå driver og følger opp på den beste måten. Ingen flere replikker og ingen flere på talerlisten, nei. Og dermed debatten i sak 1 avsluttet. Sak 2. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentanten Guri Melby, Sveinung Rotevatn, Ola Elvestuen, Ingvild Wetrhus Thorsvik og Grunde Almeland om bekjempelse av transnasjonal undertrykkelse av eritreere i Norge. Innstilling 226 S 2023-2024, jamfør dokument 830 S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter i hver partigruppe, 3 minutter medlem av regjeringen. Videre vil det, innenfor delte taletid, blitt anledning til et replikkordskift på inntil 7 replikk med svaret til innlegg fra medlem av regjeringen. Og de som måtte tegne seg på talerlisten utover den fordelte taletid, får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler Erlend Wiborg, som er sakens ordfører. President, først vil jeg takke forslagsstillerne for å løfte en utrolig viktig debatt og gode viktig debatt som må om et problem som må løses. Jeg tror, president, hele Stortinget ser med stor bekymring for den undertrykkelsen mange eritreere i Norge opplever fra regimetro personer. Dette kan uttrykkes gjennom vold, utstengelse fra sosiale sammenkomster, på arbeidsplasser, trusler mot familiemedlemmer i Eritrea eller andre land, hvis enkeltpersoner her i Norge ikke etterkommer regimets ønsker. Vi kan ikke akseptere utenlandske regimer utøver kontroll, undertrykkelse, innkreve diasporaskatt her i Norge. I Norge skal det være norske lover og regler som gjelder, og vi kan ikke tillate at enkeltpersoner er støtter et regime som de hevder de har flyktet fra. Derfor må vi sørge for at eritreere som søker opphold i Norge, men samtidig støtter regime, skal miste sin oppholdstillatelse. Fremskrittspartiet mener også at statsborgerskap som er gitt på feilaktig grunnlag om beskyttelsesbehov, bør vurderes trekkes tilbake. Det er viktig å stoppe innflytelse og kontroll her i Norge gjennom ulike tiltak og hindre pengeoverføringer til regimet og diasporaskatten er særlig viktig. Derfor, president, har Fremskrittspartiet fremmet 3 forslag i denne saken. Vi må granske søknaden om oppholdstillatelse til eritreere i Norge og trekke tilbake oppholdstillatelsen til de som støtter regimet. Det må sørges for at det opprettes tilbakekallssaker av statsborgerskap til personer som har kommet til Norge fra Eritrea, men støtter regimet. Det må iverksettes tiltak for å stoppe pengeoverføringer fra Norge til eritreiske myndigheter og organisasjoner som kontrolleres av disse. Dessverre, president, får ingen av disse forslagene flertall i dag, og troen for mange på at handlingsplaner løser problemer, deler ikke Fremskrittspartiet. Vi mener det må konkrete tiltak til. For president, det er på høy tid å handle for å beskytte det eritreiske samfunnet i Norge mot regimes undertrykkelse og sikre at norsk suverenitet og lover respekteres fullt ut. Så tar jeg opp forslaget. Dermed er forslaget tatt opp. Neste taler er Lene Vågslid. Vågslid. Takk for det, president, og takk til saksordfører for jobben med saken. Bakteppet for den saken vi debatterer i dag er alvorlig.
Personer som tilhører diasporamiljøene i Norge opplever, slik saksordfører gjorde greie for, å bli utsatt for press og kontroll fra andre lands myndigheter på norsk territorium. PST viser også til dette i sin trusselvurdering fra i fjor, der de vurderer at autoritære stater vil bruke sine etterretningstjenester til å kartlegge, overvåke og påvirke egne borgere bosatt i Norge. President, vi vet at det blir brukt en rekke virkemidler for å utøve press på enkeltpersoner og grupper, og dette er en enorm belastning for den enkelte. Og vi vet også at det kan føre til splittelse og svekket tillit internt i diasporamiljøene i Norge. Når fremmede makter bruker infiltratører og andre kanaler for påvirkning av personer som bor i Norge, er det også en potensiell alvorlig trussel mot samfunnssikkerheten. President, transnasjonal undertrykking det rammer også dessverre flere diasporagrupper i Norge, ikke bare eritreere. Arbeiderpartiet og Senterpartiet mener derfor det er viktig at myndighetenes arbeid på dette feltet blir rettet mot alle grupper som blir rammet. Og det blir gjort en del ting allerede fra en rekke sektorer, slik en kan se av sakens innstilling, for å bekjempe transnasjonal undertrykkelse i Norge. Rapporten fra Proba samfunnsanalyse fra 2023, som det vises til i dette representantforslaget, viser imidlertid at det er grunnlag for å vurdere nye tiltak på feltet. Rapporten peker også på at det kan være behov for ytterligere tydeliggjøring av ansvarsdelingen mellom de ulike sektorene som er involvert. Så på bakgrunn av dette, president, så vil jeg vise til det forslaget som flertallet i komiteen i dag fremmer om å fylle opp den Proba-rapporten fra 2020 og 2023 og iverksette tiltak for å forhindre transnasjonal undertrykkelse av personer i Norge, for eksempel gjennom en handlingsplan mot transnasjonal undertrykkelse. Neste taler er Marion Lønseth. Lønseth. Takk, president. La meg først få takke Venstre for å ha tatt opp det her veldig viktige initiativet, og for samarbeidet i komiteen som også har brakt oss sammen om et forslag om at også skal iverksettes flere tiltak for å bekjempe transnasjonal undertrykkelse. Under behandlingen av den saken her så har det vært et stort engasjement fra mange som er i Norge og som opplever alvorlig press og undertrykkelse av andre med samme nasjonalitet i Norge og i utlandet. Det er svært alvorlig, og det er helt uakseptabelt at personer blir utsatt for trusler, undertrykkelse, krav om betalt diasporaskatt og lignende. Det trengs flere tiltak mot sånn undertrykkelse. Noe av det blir begått fra utlandet, som det kan være også mer krevende for norske myndigheter å iverksette konkrete tiltak mot, men mye skjer også her på norsk jord. Det er et godt kunnskapsgrunnlag om omfanget av undertrykkelse, hvor det også er noen anbefalinger til tiltak som bør følges opp. Jeg er også glad for at det også ser ut til at man går inn for at de to nevnte Proba-rapportene, som også Vågslid tok opp før meg, skal følges opp også med tiltak. Det kan for eksempel være gjennom en egen handlingsplan om det blir sett på som det mest hensiktsmessige og effektive tiltaket for å hjelpe mennesker som er utsatt for sånn undertrykkelse. Det viktigste for Høyre er at det iverksettes konkrete tiltak. Høyre mener også, i likhet med FRP, at det trengs flere tiltak for å stoppe pengestrømmen ut av landet og til eritreiske myndigheter. Og der håper vi også at kan følges opp i en egen handlingsplan hvis det er sånn at det ikke skulle få flertall her i dag. Så har jeg også noen få korte kommentarer til FRPs forslag om tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap for personer som ikke egentlig er forfulgt fra regimet. UDI kan i dag iverksette egne tiltak for tilbakekall på eget initiativ hvis de har grunn til å tro at det foreligger brudd på utlendingsloven. Og det har jeg full tillit til at UDI også følger opp i saker hvor personer kan ha gitt uriktige opplysninger på grunnlag for opphold her. Og det vil da også være aktuelt med tilbakekall, sånn som det regelverket er utformet i dag. Og Høyre ser derfor ikke grunn til at Stortinget skal vedta det her på nytt, og det er bakgrunnen for at vi ikke støtter de to forslagene fra FRP.
President, selv om Venstre har prisverdig særlig pekt på situasjonen for eritreere i Norge, er det grunn til å understreke at dette også gjelder andre folkegrupper. Det er mennesker i Norge som er redd for å vise seg på demonstrasjon i frykt for at det skal få represalier for deres familie i deres hjemland. Det er helt uakseptabelt. Det er viktig at det nå iverksettes tiltak mot alle som er utsatt for denne formen for transnasjonal undertrykkelse. Har man søkt beskyttelse i Norge, skal man ikke oppleve å bli forfulgt på norsk jord. Neste taler er Birgitte Oline Kjærstad. Kjærstad. President, forslagsstillerne i dette representantforslaget tek opp en vanskelig sak, transnasjonal undertrykkelse. At andre stater legger press på å forfylle personer i diasporamiljø som er flyttet til Norge for å få beskyttelse, er ikke akseptabelt. Det norske demokratiet bygger på grunnleggende menneskeretter. Retten til liv, retten til privatliv, ytringsfridom, religionsfridom, forsamlings- og foreningsfridom og fridom fra diskriminering. Disse verdiene trenger vi at alle får god opplæring i, særlig viktig i dette arbeidet, i en tid da det er mange konflikter mellom land og folkegrupper som lett kan gi negative utslag i form av konflikter mellom grupper, også innenfor norske grenser. Komiteen har nylig fått framlagt NOU-rapporten om felles innsats mot ekstremisme, bedre vilkår for det forebyggende arbeidet. Mange av de tiltakene som er foreslått i den rapporten tror jeg også vil kunne være gode tiltak for å forebygge undertrykking som har vært initiert av andre stater mot norske innbyggere. Vi må sørge for at all forskning på området holder svært høy kvalitet, der kjelde og dokumentasjon blir gjort grundig og opplysninger blir kvalitetssikret. Så ikke intervju med noen få styrer en rapport. President, jeg vil vise til svarbrev fra statsråden som understreker at arbeid mot transnasjonal undertrykkelse ikke bør rettes mot en spesiell gruppe, men rettes mot alle grupper i Norge som rammes av slik aktivitet. Dette er SV samd i. Vi mener at arbeid mot slik aktivitet må være mest mulig generell, og at egne handlingsplaner for enkeltgrupper vil være krevende måte å nærme seg dette problemet på. PST har ansvar for å forebygge og etterforske flyktningsspionasje, og alminnelig politi har ansvar for å forebygge og etterforske andre typer lovbrott som er sammenheng med press og kontroll som diaspora-grupper kan være utsatt for. President, i Norge er det ytringsfridom og forsamlingsfridom, men det er viktig at politiske markeringer fyller reglene for ytringsfriheten slik lov har sett, og at vi sørger for at alle får god opplæring i hva regler som gjelder i Norge for politisk arbeid og demokratiske regler for å gi uttrykk for ulike synspunkter. Vi må utvikle gode samarbeidsarenaer, legge opp til trygg informasjonsdeling og systematisk dialog og med utsette grupper for å fange opp problemer med hets og forfyllings- og tillitsråd. President, vi er dessverre i en konfliktig vær. Vi vil aldri greie å stenge all uro ute, men vi kan gjøre det vi kan for å kartlegge og forske og forstå mekanismene som fører til radikalisering og trusler av borgere i mellom. Og handheve norsk lov i møte med overtramp. Med dette fremmer jeg forslaget som SV er en del av i denne saken. Forslaget tatt opp. Neste taler er Tobias Drevland Lund. Takk for det, president. La meg starte med å takke representantene fra Venstre for å løfte denne saken til Stortinget, og så takke alle de frammøtte på galleriet her i dag. Til denne saken har komiteen mottatt over 600 skriftlige innspill, og det sier litt om hvor stort problemet med transnasjonal undertrykkelse, og særlig transnasjonal undertrykkelse av eritreere, er. Eritrea har siden 1991 vært et militærregime og en ettpartistat. Eritrea har også totalitært styresett og blant landene med flest flyktninger på verdensbasis med obligatorisk militærtjeneste på ubestemt tid som en av de største grunnene til at folk flykter fra landet. I NOAS sin landprofil for Eritrea for 2022 skriver NOAS at flertallet av eritreiske asylsøkere forteller at de har rømt fra eller klart å unnslippe den obligatoriske nasjonaltjenesten i landet som omfatter både sivile og militære oppgaver. Videre skriver NOAS at Eritrea er et land uten ytringsfrihet, forsamlingsfrihet, religionsfrihet eller bevegelsesfrihet. Forsvinninger, vilkårlige fengslinger og tortur
er dessverre utbredt, og mange eritreere frykter forfølgelse fra myndighetene. Det er også velkjent at regimet i Eritrea innkrever en skatt på 2% fra alle eritreere bosatt i utlandet, og på den måten finansierer store deler av regimets inntekter. Når man så har flyktet hit til Norge, har unnslippet dette brutale regimet og svært alvorlig brudd på menneskerettighetene, risikerer man likevel, hvis man er i opposisjon til regimet hjemme i Eritrea, å bli forfulgt av regimetro tilhengere i Norge gjennom sosialt press, gjennom sanksjoner, gjennom ulike former for press og trusler, og sånn skal vi ikke ha det i Norge, president. Derfor er Rødt med på et forslag her i dag, sammen med et flertall i komiteen, som ber regjeringen følge opp to rapporter utarbeidet av Proba, for eksempel gjennom en handlingsplan mot transnasjonal undertrykkelse. Likevel har vi egne forslag i denne saken som vi mener er enda mer forpliktende. Vi har forslag sammen med SV og et eget forslag. Vi ber regjeringen utarbeide en handlingsplan mot transnasjonal undertrykkelse av diasporamiljøer i Norge, siden dette problemet også gjelder andre diasporamiljøer, og et forslag om å kartlegge omfanget av transnasjonal undertrykkelse av diasporamiljøer i Norge og iverksette tiltak for bekjempelse av dette på bakgrunn av en slik kartlegging. I tillegg så foreslår Rødt svart på hvitt og ber regjeringen utarbeide en handlingsplan for å bekjempe transnasjonal undertrykkelse av eritreere i Norge, fordi det er et særskilt stort problem i det eritreiske miljøet, president. Likevel så er vi veldig glade for at her i dag blir vedtatt et forslag, og vi håper regjeringen følger opp forslaget så raskt som mulig. Det fortjener alle dem som har flyktet fra det brutale regimet i Eritrea til Norge. De skal ikke bli undertrykt når de da kommer hit. Og med det så tar jeg opp de forslagene Rødt er en del av, president. Neste taler er Ola Elvestuen. Elvestuen. President, først vil jeg takke komiteen for den generelle støtten som forslaget har fått om at vi må forsterke innsatsen for å stoppe den transnasjonale undertrykkelsen av eritreere i Norge, som vi vet og har dokumentert at pågår. Dette er jo egentlig et veldig enkelt forslag. Det vil si at eritreere i Norge, og det er omtrent 30, mer enn 30 000 med eritreisk bakgrunn, skal ha den samme friheten her som alle andre i Norge skal ha. Og det er uakseptabelt at vi har en diktator av verket i Eritrea med sitt ettpartistyre fra PFDE som utøver makt i Norge. Og det skjer på forskjellige måter, president. Proba samfunnsanalyse viser hvordan undertrykkelsen pågår. Det er trusler, trakassering, diskriminering, også utøvelse av vold. Og president, det vi Venstres forslagstillere har tatt opp spesielt, er det som er nevnt tidligere, innkrevingen av 2%-skatten, som det legges mye press på, ikke bare i Norge, men over hele verden, å innkreve fra eritreere i diaspora. Og det legges også press, ikke bare på de som er her, men også gjenværende familie i Eritrea. Og du har også en situasjon hvor det er umulig å få noe kontakt med da ikke en eritreisk ambassade i Norge, men i Stockholm, uten at man må betale denne 2%-skatten. Og uten at du må også skrive under på at du ikke lenger kritiserer regjeringen. Og president, foreninger arrangerer fester og festivaler som i stor grad er ren propaganda for regimet i Eritrea. Det var det som skjedde i Bergen 2. september i fjor. Ekeberghallen hadde det 20. mai i fjor. Og dette er altså foreninger som utelukker og nekter adgang for alle som er kritiske til regimet. Og president, vi har også tatt opp hvordan regimet kontrollerer eritreiske kirker i Norge. Det er 37-38 som kontrolleres av regimet, der alle som er uenige også presses ut. Bare sist helg var jeg i en ny kirke av de som har vært i opposisjon i Bodø, som etablerte en egen
på siden. Og alt dette brukes for å overføre penger til Eritrea. Som sagt, dette er en sentral del. 37% anslått av statsbudsjettet i Eritrea kommer fra denne innsamlingen internasjonalt. Så dette må stoppes for Eritrea i Norge, men også for å bekjempe regimet i Eritrea. Neste taler er Une Bastholm. Bastholm. Takk, president, og takk også fra Miljøpartiet De Grønne til Venstre for forslaget, og til komiteen for et veldig grundig arbeid. Venstre sitt forslag i mitt syn er jo veldig viktig. Det er riktig, og det er på høy tid. Det bor ca. 33 000 eritreere i Norge, inkludert vel 8 000 som er født i Norge med eritreiske foreldre. Og mange av dere er på galleriet her i dag. Takk for at dere er her, og takk også til alle dere som har kommet med høringsinnspill i saken. Eritreere, president, er et hardt prøvd folk, og jeg hadde lyst til å si litt om det. Det er flere andre regimer som har okkupert landet opp gjennom historien. Italia har okkupert Eritrea fra slutten av 1800-tallet og fram til 2. verdenskrig. Etter krigen ble landet annektert av Etiopia, og folket reiste seg mot okkupasjonsmakten og var preget av frigjøringskrig i 30 år. Siden frigjøringen i 1993 har landet blitt styrt av en eneveldig president og nasjonalforsamlinger som vi vet har lite betydning om noe i det hele tatt, og det gjennomføres ikke demokratiske nasjonale valg. Fraværet av en demokratisk prosess i Eritrea har medført at det har utviklet seg en totalitær stat styrt av et militært regime. President, vi har ytringsfrihet i Norge. Det gjelder selvfølgelig også innbyggere i Norge med eritreisk bakgrunn. Men mange av dem opplever å bli utsatt for trusler og påtvunget pengeoverføringer til de autoritære styresmaktene i sitt opprinnelsesland, som flere representanter har redegjort for her i dag, og som forslaget handler om. Og det blir de også dersom de ytrer seg mot det autoritære regimet, og de utsettes for trusler, sosial utestenging fra regimets støttespillere i Norge. Dette er mafia-metoder, president, som utføres overfor vår befolkning, og noe vi aldri skal akseptere i Norge. Regjeringen bør derfor snarest oppdatere seg, mener vi, på situasjonen for eritreere i Norge og for andre minoriteter, og iverksette tiltak som fjerner den opplevde undertrykkingen. Og vi mener at situasjonen for eritreere er så godt belyst allerede at det er ingen grunn til å vente for Stortinget med å be om tiltak. Man ber jo ikke her heller spesifikt om hva de tiltakene skal handle om, og politiske prosesser tar tid. Det er viktig nå å komme i gang. Det å ha ytringsfrihet, president, betyr ikke bare at man kan ytre sin mening, men jo selvfølgelig også at man kan gjøre det uten å bli trakassert og utsatt for trussel eller isolasjon. Så kan Norge neppe løse dette problemet alene, men vi kan i det minste være tydelige i kommunikasjonen med regimet og dets støttespillere i vårt eget land og iverksette tiltak mot undertrykkelsen. Takk, president. Neste taler er Salsø Emilie May. Statsråd May. President, representantforslaget som behandles i dag går på tvers av flere sektorer, noe som også reflekteres i komiteens innstilling. Først vil jeg si at jeg er enig med forslagsstillerne i at det er svært problematisk at mennesker som utvandrer fra et land med et autoritært regime blir utsatt for undertrykkelse også i Norge. Norske myndigheter tar det på største alvor, og vi har allerede iverksatt flere tiltak for å forebygge transnasjonal undertrykkelse. Både Utenriksdepartementet, Arbeids- og inkluderingsdepartementet og justissektoren har viktige oppgaver på dette området. Det er etablert en ansvarsdeling mellom disse sektorene som jeg mener ivaretar behovet for tydelighet mellom ansvar og roller på en hensiktsmessig måte. Det er også noe som jeg har beskrevet i mitt skriftlige svar til komiteen. Arbeidet som skjer i flere sektorer er knyttet til forebygging og håndtering av transnasjonal undertrykkelse, og det er noe vi jobbe med å utvikle hele tiden. Rapportene fra Proba er kunnskapsutvikling som er til nytte for flere. Press og kontroll mot diasporagrupper fra autoritære stater som Kina, Russland, Iran, Eritrea og flere
er et internasjonalt fenomen. Det er noe vi ser gjennom blant annet bruk av trusler, bruk av vold, trakassering, diskreditering, infiltrasjon, overvåkning eller innskrenking av konsulære tjenester. Ofte har det en hensikt om å legge bånd på, undergrave eller eliminere politisk opposisjon. Deler av den transnasjonale undertrykkelsen er ulovlig, mens andre deler er uønsket, men ikke kriminalisert. Justis- og beredskapsdepartementets hovedansvar er tilrettelegging for våre underlagte etaters oppgave når det gjelder å forebygge, etterforske og eventuelt påtale kriminelle handlinger. President, politiets sikkerhetstjeneste har ansvar for å forebygge og etterforske flyktningsspionasje, mens politiet for øvrig skal forebygge og etterforske lovbrudd som har sammenheng med press og kontroll som enkeltpersoner eller diasporamiljøer kan være utsatt for. PST viser i sin nasjonale trusselvurdering at de forventer at flyktninger og regimekritikere vil utsettes for kartlegging og trusler i Norge, både fysisk og digitalt, også i 2024. Politiet rapporterer om alvorlige trusler innen de forskjellige diasporamiljøer, og disse har i hovedsak hatt bakgrunn i konflikter mellom eller innad i grupperinger i Norge. President, det er ingen tvil om at dette er krevende saker. Det er krevende å forebygge og etterforske, fordi at de som utsetter andre for press oftest oppholder seg utenfor Norges landegrenser. Derfor er det viktig at vi jobber bredt med å bygge tillit mellom norske myndigheter og diasporamiljøene for å forebygge transnasjonal undertrykkelse i Norge, både på integreringsfeltet og med støtte fra justissektoren. Det åpner for replikkordskifte. Første replikk stiller seg representanten Marion Lønseth. Lønseth, vær så god. Takk, president. La meg først si at det er mange partier som har tatt til ordet for en større kartlegging, og jeg mener at vi har et godt kunnskapsgrunnlag allerede i dag, sånn at det ikke er behov for at vi nødvendigvis bestiller nye kartlegginger fra Stortinget sin side. Men for å gå til spørsmålet til justisministeren, så vil jeg først takke hun for hennes engasjement også i denne her saken gjennom sitt innlegg, og jeg deler også de betraktningene som blir gjort rundt at dette kan være krevende å iverksette tiltak mot. Men det er like fullt veldig viktig at vi nå får på plass mer håndfaste tiltak også i tida fremover. I forslaget som det også er bred tilslutning bak, så er det jo et eksempel som er nevnt at det kan være aktuelt med en handlingsplan. Og det håper jeg også at justisministeren vil følge opp. Vil regjeringen følge opp noe med en handlingsplan, og er det noen konkrete tiltak som statsråden allerede nå ser at hun vil iverksette for å ta tak i dette alvorlige problemet? Statsråden. President, takk for spørsmålet og anerkjennelsen. Først vil jeg si at det er allerede sånn at de relevante sektorene på det området her har fokus på problemstillingen, og det tror jeg vi skal være glad for. Når det gjelder for eksempel disse rapportene fra Proba, så er det noe vi har fått ganske bredt ut, sånn at de også kan være til nytte. Så skal vi selvfølgelig følge opp det som ligger i Stortingets vedtak og komme tilbake når vi har vurdert hvilke tiltak som kan være aktuelle. Når det gjelder en handlingsplan, så ønsker jeg ikke å stenge dørene for det, men må vurdere det noe nærmere. Men jeg vil også si at det er flere grupper og diasporamiljøer som vi vet står i opplever undertrykkelse i Norge, og derfor mener jeg i utgangspunktet at en handlingsplan må kunne favne bredt, sånn at ikke noen blir ekskludert. Neste replikk stiller seg representanten Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president, egentlig til det siste. For det er helt klart det er flere grupper som utsettes for transnasjonal undertrykkelse i Norge. Men fra Venstres side så mener vi likevel at man kanskje må lage handlingsplaner som er rettet mot hver enkelt, som her eritreere, fordi den transnasjonale undertrykkelse foregår på ganske forskjellige måter. Så mitt spørsmål er... igjen, som vil man ha en, vil regjeringen gå inn for en handlingsplan, men vil også vurdere å ha en handlingsplan som er mer målrettet mot de ulike gruppene, fordi det vi først og fremst trenger er nå at det settes i gang tiltak og tiltak som virker, og at det gir en effekt. President, takk igjen for spørsmålet. Som jeg også har for så vidt formidlet i mitt svarbrev til Stortinget, så
ser vi jo ikke nødvendigvis her og nå at en handlingsplan er det som er det beste tiltaket for å komme videre. Men vi vil ikke utelukke det, så vi skal følge opp Stortingets vedtak og ha det også med i vurderingen. Jeg mener fortsatt at det bør være en handlingsplan som favner bredt, og at ikke det nødvendigvis er hensiktsmessig å avgrense den til enkelte grupper. Jeg vil jo gjenta det jeg sa i innlegget mitt om at både politiet og PST under mitt departement har et ansvar her. Politiets sikkerhetstjeneste for eksempel, de følger jo med på både det som går på eritreere og andre folkegrupper hele tiden og gjør vurderinger selv også hva er nødvendige tiltak. Så her er det veldig mange som er involvert, og vi må komme tilbake til hva vi eventuelt skal gjøre videre. Ja, men president, det som jeg tror er også frustrasjonen blant eritreere er jo at dette er en situasjon som har pågått i 10 år. Altså kontoret for PFDE og deres ungdomsorganisasjon ligger i bunnen av Karl Johan, og det har han gjort i hvert fall i 20 år. Og denne utestengelsen både fra foreninger, fra kirker, den pågår, og til og med de som har forsøkt seg i rettsapparatet har ikke fått støtte. Så president, jeg vil igjen be om at man virkelig ser på mer målrettet tiltak. Men spørsmålet mitt går også at dette skjer jo ikke bare i Norge. Dette skjer jo internasjonalt. Det skjer. Så i hvor stor grad har man et samarbeid med Sverige, med Nederland, med Kanada, som også tar opp spørsmålet for eritreere for å stoppe den 2%-skatten, stoppe den utelukkelsen som hele tiden skjer? President, internasjonalt samarbeid er jo en naturlig del av det mange etater driver med, blant annet også PST og politiet. Utlendingsmyndighetene er et annet eksempel. Når det gjelder akkurat det som tas opp med skatt, så er jo det noe vi kjenner til. Finansdepartementet har jo pekt på at det er enhver stats rett til å vurdere hvordan staten skal finansieres og hvordan man skal bygge opp skattesystemene. Og det er heller ikke uvanlig at land har skatteplikt for personer som oppholder seg eller er bosatt i utlandet. Det er jo også noe som gjelder for Norge, og vi har ikke per nå inngått noen skatteavtaler eller noen annen form for internasjonal avtale om bistand med Eritrea, som gjør at vi kan ikke bistå med at den skatten innkreves, men vi har heller ikke mulighet til å stoppe den helt. Siste replikk, Elvestuen. Ja, president, men det må jo bekjempes, for her, sånn, det, her utøves det jo press på familie i Eritrea, og det er, det er jo ikke bare at det legges press, det kan være fengsling, det kan være alt mulig som gjøres for å innkreve dette, og, det ligger, og den er vedvarende. Det er jo sånn at eritreiske myndigheter kjenner den politiske holdningen om det er for eller mot regimen til hver eritreer som bor i Norge. En vær er kartlagt. Så dette styres jo fra Eritrea. Så mitt spørsmål, som jo det ene forslaget, som er det en som går på pengestrømmene som går mot Eritrea. Og der er det jo tiltak som trengs, og det trenger tiltak som gjennomføres nå. Vil regjeringen sette i gang og mer målrettet tiltak for å begrense og redusere den overføringen av penger som presses på Eritrea i Norge, og som så overføres til Eritrea? President, det er ingen tvil fra vår side heller om at situasjonen i Eritrea ikke er bra. Og til det representanten spør om, så er jo også det en del av det PST for eksempel følger med på når det gjelder å ha ansvar for å forebygge og etterforske flyktningsspionasje eller andre forhold som kan være trussel mot Norge eller personer i Norge. Og så vil jeg jo også understreke at dersom det er noen, for så vidt uavhengig av nasjonalitet eller situasjon, men også de vi snakker om her i dag, som mener at man er utsatt for straffbare trusler eller press, så er det viktig at man tar kontakt med politiet, og så er det deres ansvar å følge opp det. Replikkordskiftet er avsluttet. Vi går videre på tallisten. Neste taler er Ola Elvestuen. President, jeg vil bare igjen understreke behovet for at man er konkretiserer, og det er ingen grunn til å vente på en handlingsplan. Man må ha i gang tiltak med en gang, men du trenger en handlingsplan. Og det er for enkelt å si at ja, men her kan man gå til politiet, fordi eritreere går til politiet, og det har ingen effekt.
Du har de som utestenges fra eritreiske kirker. De har også gått til rettsapparatet og tapt sine saker, og til og med sitter med saksomkostninger i etterkant om å begynne helt på nytt. Så det vi trenger er et målrettet arbeid for å ha et samarbeid på alle deler i Norge, samarbeid med kommuner. Hvem er det som leier ut disse lokalene, for eksempel, til foreninger som bruker de som propaganda, for å utøve propaganda for regimet? Der kan vi gjøre mye mer, og det handler om også å sette i gang tiltak for å stoppe den pengeoverføringen som går til Eritrea, og også det presset som legges på 2%-skatten som er der. For dette er vedvarende. Og eritreere i Norge som er kritiske til regimet, møter det alle steder der det er regimetilhengere. Ungene deres kan møte det i barnehagen. De kan møte det hos tolken når de først kommer. Omfanget av kontrollen er det vi må ta inn over oss, og det må møtes på alle områder. Og så, president, så må vi ha et internasjonalt samarbeid. For denne problemstillingen er den samme i Kanada, det er den i Nederland, det er den i Tyskland, det er den i Sverige, det er den ellers i verden. Og det er klart det er ulike virkemidler også som gjøres, og de ulike landene har lykkes i ulik grad. Og vi trenger å lære av hverandre for at Eritrea skal få den friheten de skal ha i våre frie demokratiske land, og for å stoppe det som jo er formålet med dette, som er å skaffe penger til regimet og diktaturet i Eritrea. Og det vi ser internasjonalt er at de autoritære statene, diktaturene, samarbeider i stadig større grad. Det gjør Eritrea inn mot Russland, det gjør de mot Iran, det gjør de opp mot Kina og Nord-Korea. Og vi må også samarbeide for å stoppe den transnasjonale undertrykkelsen, men også stoppe en måte som dette diktaturet finansierer sin egen opprettholdelse og den undertrykkelsen som pågår i Eritrea med drap, fengsling, slaveri og andre overgrep. Flere har bedt om ord, og dermed debatten i sak 2 avsluttet. Sak. Kan jeg bare Venstre slutter seg til da innstillingen og forslag 1, 4, 5 og 6. Sak 3. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Olaug Eivik Bollestad, Dag Inge Ulstein og Kjell Ingolf Ropstad med en ny handlingsplan mot antisemitisme. Innstilling 218 S 2023-2024, framfor dokument 831 S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter hver partigruppe, 3 minutter medlem av regjeringen. Videre vil det innenfor delt taletid blitt anledning til et replikkordskifte på inntil 7 replikker med svar etter innlegg fra medlem av regjeringen. Og de som har tegnet seg på talerlisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er Tobias Drevland Lund, som er sakens ordfører. President, la meg starte med å takke resten av komiteen og komiteråden for samarbeidet ved behandlingen av denne saken. Jeg vil også takke forslagsstillerne i KrF for å løfte et svært viktig forslag om en ny handlingsplan mot antisemitisme. Og i representantforslaget så fremmes det 9 forslag som forslagsstillerne mener kan være med på å bidra til å bekjempe antisemitisme. En samlet komité er helt enig med forslagsstillerne i at det er viktig å bekjempe antisemitisme. Komiteen viser i merknadene til Senter for studier av holocaust og livssynsminoriteter, HL-senteret sin befolkningsundersøkelse, hvor det dessverre kommer fram at i den norske befolkningen er 4,7% som i 2022 viste motvillig mot jøder. Videre var det i HL-senteret sin befolkningsundersøkelse fra 2022 9,3% av den norske befolkningen som var det som kan betegnes som utpregede fordommer mot jøder. Komiteen tar derfor på det sterkeste avstand fra all antisemitisme og mener videre at alle mennesker skal kunne få leve et fritt og trygt liv i Norge, helt uavhengig av hvem man er. Komiteen har avholdt muntlig høring i saken. Under behandlingen av saken ble det fremmet 4 mindretalsforslag, 3 fra Høyre og Rødt og 1 fra Høyre. Komiteens tilrådning her i dag fremmes av medlemmene fra komiteen, fra Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet, SV og Rødt. Og jeg legger til grunn at de øvrige partiene vil redegjøre mer for sitt syn under debatten. Og jeg vil nå gå over til å ta for meg Rødt sitt syn.
President, antisemittisme har en mørk, lang og grusom historie både Norge og Europa, og samfunnet har et særlig ansvar for å bekjempe antisemittisme mot den jødiske befolkningen. Det bor om lag 1500 mennesker i Norge som er jøder, og som en liten minoritetsgruppe har de et særlig krav på beskyttelse og vern fra storsamfunnet. Bekjempelse av antisemittisme, ja, det inngår i den antirasistiske kampen som Rødt og flere står for, og vi har flere forslag her i dag som å sikre at politiet prioriterer arbeid mot antisemittisme, sikre at politiet får økt kompetanse på antisemittisme, og et forslag der vi ber regjeringen trappe opp satsingen på Dembra, herunder Dembra i lærerutdanningene. Og dette er helt konkret politikk som vi foreslår etter forslag fra KrF i kampen mot antisemittisme, men den kampen den må tas hver eneste dag. Det er en kontinuerlig kamp som vi må fortsette å ta. Hovedforslaget fra KrF her i dag, det er å lage et forslag om å lage en ny handlingsplan mot antisemittisme. Under behandlingen så støttet vi først ikke dette forslaget, men vi har kommet til en konklusjon at vi likevel kommer til å støtte forslaget, på tross av at vi vet at regjeringen jobber med en handlingsplan. Vi har likevel ingen tid å miste. Til de øvrige forslagene fra KrF så skriver vi merknadene grunnen til at vi ikke går med på det. En del av det har veldig gode intensjoner, men likevel svært inngripende, for eksempel inngripende overfor den akademiske friheten til å pålegge Universitetet i Oslo å opprette et jødisk professorat. Det kan godt være en god idé, president, men likevel så vil vi ikke gå inn i det forslaget. Uansett, president, kampen mot antisemittisme er viktig, og alle i denne salen har ansvar for å fortsette den kampen, og med det så viser jeg til de forslagene Rødt er en del av. Neste taler er Anne-Kristine Lindestad. Lindestad. President, vi har alle vært vitne til alarmerende økning av antisemittiske hendelser og ytringer. Og derfor er det vår plikt som ansvarlige myndigheter å gjøre det vi kan for å bekjempe dette hatet med alle de demokratiske midlene vi har til rådighet, president. Regjeringen Solberg la frem en handlingsplan mot antisemittisme i 2021 som ble videreført ut 2023. De løpende tiltakene er fortsatt i kraft, men regjeringen Støre har ikke lagt frem en ny handlingsplan. Høyre støtter derfor forslaget fra KrF om å utarbeide en ny, oppdatert handlingsplan for å møte utfordringene knyttet til antisemittisme. President, Høyre er glad for at regjeringens evaluering av handlingsplanen viser at arbeidet mot antisemittisme har hatt effekt, men det er tydelig at vi må fortsette å være proaktive i kampen mot antisemittisme. Høyre er imidlertid bekymret over regjeringens tidsbruk i arbeidet med ny handlingsplan, president. Med tanke på at regjeringen var klar over at den gjeldende handlingsplanen ville utløpe i 2023, allerede høsten 2021, mener vi at arbeidet med en ny plan burde ha blitt startet tidligere. Høyre oppfordrer derfor regjeringen til å intensivere innsatsen og prioritere utviklingen av en ny handlingsplan mot antisemittisme. Og president, Høyre mener at bevissthet om antisemittisme bør ha en naturlig plass i undervisningen av elevene våre. Vi vil derfor ha økt fokus på Dembra-programmet, som gir skolene mulighet til å arbeide helhetlig med forebygging av gruppefiendtlighet. Dette arbeidet bør ikke begrenses til læreplanen, men være en integrert del av lærerutdanningen for å sikre at lærerne er rustet til å håndtere disse utfordringene på en effektiv måte. President, vi må sammen ta kampen mot antisemittisme på alvor og arbeide mot et samfunn fritt for hat og diskriminering, president. Og jeg vil også takke KrF for å ha tatt opp denne viktige saken. Når vi ikke støtter de andre forslagene fra KrF, så er det med samme begrunnelse som representant fra Rødt. Vi mener det er en inngriping i forhold til det akademiske miljø som de selv må ta. Men at både politiet skal øke sin kompetanse og ikke minst intensivere innsatsen mot hatkriminalitet, det støtter vi absolutt. Og med det tar jeg opp de forslagene som Høyre er en del av, president. Tatt opp. Neste taler er Katrine Kleve. President, fordommer, motvilje eller hat mot enkelte befolkningsgrupper, enten det skyldes religion, etnisk opprinnelse, utseende eller annet, hører ikke hjemme noensteds.
Jøder har en spesiell historie som gruppe, med forfølgelse og forsøk på utryddelse. Når HL-senteret, Senter for studier av holocaust og livssynsminoriteter, har undersøkelser som viser at nesten 5% av befolkningen har motvilje mot jøder, og 9,3% har utpreget fordommer, er det noe hele kommunalkomiteen tar sterk avstand fra. Vi må ta all rasisme, hets, hatefylle ytringer og diskriminering på største alvor. President, representantforslaget etterspør og foreslår en ny handlingsplan mot antisemittisme. Dessverre er det behov for en handlingsplan. Jeg er glad for å lese i svarbrevet fra statsråden at hatkriminalitet er blant de prioriterte sakstypene i straffesaksbehandlingen, og at Riksadvokaten påpekte dette i et rundskriv i 2023. At det utøves straffbare handlinger motivert av faktorer som hudfarge, nasjonalitet, religion eller livssyn, seksuell orientering, kjønnsuttrykk eller funksjonsevne, gjør meg vondt. Det viser hvor viktig og nødvendig forebyggende arbeid er. Selv om vi som samfunn har mye arbeid igjen med å bekjempe hatkriminalitet og antisemittisme, vil jeg trekke fram at i statsbudsjettet for 2024 økte bevilgningene til det mosaiske trossamfunnet i Oslo og det jødiske samfunnet i Trondheim med 3 millioner kroner. Tilskuddet har en viktig målsetting: å bidra til å motvirke antisemittisme, støtte opp om synlig jødisk kultur, identitet og samfunnsliv i Norge, og synliggjøre jødisk kultur overfor skoleungdom. Det er viktig styrking av dette arbeidet. I desember i fjor underskrev regjeringspartiene sammen med de aller fleste partiene et opprop mot antisemittisme som ble avsluttet slik: «Det er ikke jødenes ansvar alene å bekjempe antisemittisme, fordommer og rasisme. Det er vårt felles ansvar.» Ettersom regjeringen er i gang med arbeidet med en ny handlingsplan mot antisemittisme, kommer ikke regjeringspartiene til å stemme for forslagene som fremmes i denne saken, og vi vil også stemme imot de løse forslagene. Neste taler er Erlend Wiborg. President, i kjølvannet av Hamas sitt brutale terrorangrep mot Israel 7. oktober har antisemittisme vokst ytterligere i styrke, både som ideologi og handlinger i Norge og i andre deler av verden. Det er ekstra bekymringsverdig for de få jødene som bor i Norge. Den jødiske befolkningen er på kun om lag 1500 mennesker. Politiet i Oslo har måttet øke sikkerheten rundt jødiske samlingspunkt i Oslo. Trusler, sjikane og diskriminering rettet mot jøder har eskalert. Vi ser hat under demonstrasjoner, i mediene og på sosiale medieplattformer. Antisemittiske holdninger har blitt uttrykt gjennom trakassering, skjending av symboler og hatefulle rop, og også vold. Videre er det nedslående å merke seg at prominente enkeltpersoner og organisasjoner på den pro-palestinske siden ikke har vist noen sympati for offrene for Hamas-terrorismen. Inntil i år eksisterte det en handlingsplan mot antisemittisme, og vi venter spent på resultatene av denne planen. Men handlingsplanen løser ikke alt. Konkrete tiltak og handlinger er avgjørende. For Fremskrittspartiet er det viktig med økt kunnskap og undervisning blant lærere og elever om antisemittisme. Dette kan bidra til å forhindre ytterligere eskalering av dette store samfunnsproblemet. I tillegg, på grunn av økningen i antisemittisme, er det avgjørende at politiet får økt kompetanse på området. President, Fremskrittspartiet har også fremmet et eget representantforslag om å styrke kampen mot antisemittisme, og det vil bli behandlet ved en senere anledning i Stortinget. Forslaget tar der sikte på at alle norske skoleelever besøker konsentrasjonsleirer i løpet av skolegangen,
og det tas også sikte på å gjennomføre overvåking og kartlegging av antisemittisme i moskéer og i andre arenaer som påvirker spesielt muslimske holdninger til jøder. Videre bør moskéer og andre aktører som sprer antisemittiske holdninger fratas statsstøtten. President, det er viktig at innbyggerne skal føle sikkerhet og trygghet. Derfor er det viktig at vi treffer tiltak som bidrar til å bekjempe antisemittismens ondskap. Så president, når det gjelder til votering, så kommer Fremskrittspartiet til å støtte følgende forslag. 1, 2, 4, 5, 6, 7 og 9. Det er notert. Neste taler er Birgit Oline Kjærstad. President, konspirasjonsteorier og hangen til å legge skulda på en minoritet og umenneskeliggjøre og diskriminere en gruppe er dessverre noen mennesker har gjort mange ganger opp gjennom historien. I krisetider er det ekstra stor fare for at slike ideer sprer seg, fordi trangen til å finne noen skulde på er stor. Europa har dessverre en lang historie med antisemitisme. Det var i sin tid utgitt bøker og dannet organisasjoner og partier som dyrket konspirasjonsteorier og fortellinger om at jødene i all hemmelighet prøvde å få verdensherredømme. Det førte til slutt til nazistenes systematiske likvidering av millioner av jøder. President, SV mener terrorangrepet utført av Hamas og Israels brudd på folkeretten på Gaza de siste månedene må etterforskes, og de ansvarlige stilles for internasjonal rett. Ingen i det mosaiske trossamfunnet eller personer med palestinske røtter i Norge kan stilles i ansvar for de overgrep på staten Israel eller Hamas har gjort seg skyldige i de siste månedene. Vi må snakke sant om det som skjer og plassere hendingene i tid og geografi, men motvirke hets og trakassering, som dessverre både jøder og palestinere opplever som følge av den pågående krigen og terrorhandlingene i Midtøsten. Det er et behov for en ekstra innsats for å motvirke hets mot minoriteter nå, og i denne situasjonen er det viktig å gjøre en ekstra innsats i skolen og i den offentlige samtalen med å klargjøre hva som er greit og ikke greit i en politisk kamp. Derfor forhandler vi inn mer midler til å bekjempe antisemittisme i budsjettet for 2024 med støtte til det mosaiske trossamfunnet. President, ved en inkurie ble ikke SV med på forslaget i innstillingen om å be regjeringen trappe opp satsingen på DEMRA og herunder DEMRA i lærerutdanningen. Dette er et viktig verktøy i kampen for å løfte de universelle menneskerettene og kjempe mot diskriminering og hets av minoriteter. SV skal altså stemme på forslag 1 i denne saken. President, å ta avstand mot alle overtramp er viktig, også når politikere med etnisk bakgrunn hiver seg på, etnisk norsk bakgrunn hiver seg på bølger av hets og trakassering i grove termer. Vi mener det er viktig å følge ekstra godt med på alle som opplever hets som følger på aktuelle pågående saker med stor politisk merksomhet. De får se meg fram til oppfylling av rapporten om felles innsats mot ekstremisme og bedre vilkår for det forebyggende arbeidet og tiltakene som skal settes i verk for å motvirke all diskriminering og hatefull framferd i Norge. SV støtter ikke de løse framlagde forslagene i saken. Neste taler er Ola Elvestuen. Elvestuen. Ja, president. Fordommer og negative holdninger overfor jøder er, som undersøkelser viser, også vedvarende i Norge. Og fra Venstres side mener helt klart vi trenger en handlingsplan mot antisemittisme. Og vi var jo også med å ta initiativ til den forrige handlingsplanen som nå er utløpt. Så selv om regjeringen da er i gang med en ny handlingsplan, så er jo det er jo å beklage at den ikke er på plass, og at vi nå tar de neste stegene. Og president,
I den situasjonen vi er i nå, så er det vel ingen tvil om at jødiske nordmenn merker et, og opplever et økende press, og opplever mer antisemitisme enn tidligere. Og vi har jo hatt noen episoder som er, de er episoder, men de er sjokkerende. Den 19. desember så ble det jo sprayet en graffiti på T-banestasjonen på Furuset, altså med hvor det står «Hitler started it, we finished it». Og det er bilder som sjokkerer. Nå ble det veldig fort malt over, men holdningen er der fortsatt. Og det må reageres på. Det var også en episode nå under demonstrasjonene på 8. mars, hvor da en gruppe demonstranter, også da mange jøder, som ville markere da, og med godkjente paroler, skulle markere da den, de seksuelle volden mot jøder og israelerne 7. oktober, men som så da ikke fikk delta i demonstrasjonene og hindret fra det om av vaktene som var der. Altså en tydelig begrensning på deres ytringsfrihet. Med paroler som var godkjent. Og president, vi kjenner jo alle, og det er påfallende, og det er jo en grunn til det, at i da synagogen i Bergstien, så er det til enhver tid nødvendig med sikkerhetstiltak. Og politiet er til stede. Og vi har også i samtale da med jødiske nordmenn, så de uroen er der, sterkere enn den har vært før. De undersøker både bil og annet før de bruker det, og så er det ikke sikkert hvor reelt det er, men vi må ta på alvor den uroen som er, og den bekymringen som er, og det bunner i antisemitiske holdninger, som vi vet at det er der, og det underskrever behovet for en ny handlingsmal med konkrete tiltak for å bekjempe dette. Neste taler er president. Venstre slutter seg til forslag 1-4. Neste taler er Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad. Gode president, først vil jeg takke for gode innlegg og en god debatt i saken. Jeg er glad for at det er så bred tilslutning. En TUDS selvfølgelig langt på vei som en selvfølge, men jeg synes det var gode innlegg. Og det blir jo sagt, president, at den som ikke kjenner sin historie, den er dømt til å gjenta den. Og kunnskap er ekstremt viktig rundt dette feltet. Og i dag så er det jo kontinuerlig døgnbemanning og politibeskyttelse utenfor synagogen her i Oslo. Og det blir sagt at hele 7 av 10 norske jøder holder sin religiøse tilhørighet skjult av frykt for negative reaksjoner. President, jeg synes representanten Kjærstad hadde et viktig poeng, og det er jo at dette er ikke noe som bare skjedde på grunn av at det har vært et stor oppmerksomhet rundt Israel-Palestina-konflikten akkurat nå. Antisemitisme er jo noe som opp gjennom historien har slått til med dramatiske konsekvenser. Så selv om den er i søkelys nå, og øker antisemitismen, det er jo ingen tvil om, så er jo for eksempel sionismen eller opprettelsen av Israel, det er ikke årsaken til antisemitismen, men det er snarere konsekvensen av århundre med forfølgelse av jøder. Og president, jeg la merke til en undersøkelse som var i USA blant studenter i 20-årene. Nå er ikke den nødvendigvis representativ for Norge, men der svarte 1 av 5 studenter, altså som en tenker i utgangspunktet bør ha mer kunnskap, de svarte at holocaust er en myte. 1 av 5 studenter. Og president, at sånne tanker får lov å vokse fram, det er helt uholdbart, og derfor så må vi som samfunn slå hardt ned på det. Og det mosaiske trosamfunnet melder jo om at norske jøder opplever en økning i negative hendelser. Alt ifra at barnevognhjulene på vogna blir skjært opp, noen som ringer på døra om natten, truer elever, og så videre. Og det skaper en enorm frykt, og som sagt, de skjuler jo sin identitet. Men det illustrerer en forfølgelse av minoritet i Norge, og vi feiler hvis en gruppe mennesker frykter negative sosiale sanksjoner.
President, når vi har jobbet med representantforslaget, så har det jo vært i utgangspunkt i den evalueringen som har vært. Først så må jeg bare si at vi var veldig skuffet når vi så forslaget til statsbudsjett for inneværende år, når en ikke ville videreføre handlingsplanen. Så var det en annen statsråd, så jeg ville bare om en gang si at jeg er veldig glad for at den nye statsråden har varslet at den jobber med en ny handlingsplan, og at den deler behovet for det. Men når vi jobbet med evalueringen foretatt av Proba samfunnsanalyse, så var jo den heldigvis evaluert har gitt god nytte, at tiltakene har vært virkningsfulle. Og nå har jeg ikke tid til å gå inn på de ulike tiltakene, president, men jeg vil spesielt trekke fram jødiske veivisere, som for øvrig fikk Sønstebyprisen i år, som jeg synes var veldig flott. Det er modige ungdom som reiser rundt og forteller hvordan det er å være jøde, og menneskemøtene bygger ned disse fordommene. Men det er jo det at det i dag blir flertall for forslaget rundt Dembra om å styrke lærerutdanningen, det mener jeg er ekstremt viktig, nettopp med å løfte kunnskapen. Så med det, president, tar jeg opp de forslagene som er fremme. Da har representanten tatt opp KrF sine forslag. Neste er statsråd Erling Sande. Etter statsrådens innlegg åpnes det for replikkordskifte. Statsråd Sande, vær så god. I Stortinget har han et forslag om å få en ny handlingsplan mot antisemitisme. Allerede 4. november i fjor varslet jeg at regjeringen ville legge frem en ny handlingsplan mot antisemitisme. Vi er i gang med det arbeidet og har med landet dialog med den jødiske minoriteten om forslag til tiltak i planen. Regjeringen ønsker å nå bredt ut med tiltak. Hva så er de mest hensiktsmessige tiltakene for å styrke kampen om antisemitisme? Det må vurderes opp mot den nåværende situasjonen. Og frem til en ny handlingsplan er på plass, så viderefører vi de løpende tiltakene i dagens handlingsplan. Negative holdninger til jøder og jødedom ble etablert i Norge lenge før det fanns jøder i landet. Fra utestenging av jødene i grunnloven i 1814 til holocaust og de ufattelige konsekvensene det folkemordet fikk for en liten gruppe nordmenn. Så har historien lært oss hva konsekvenser antisemitiske handlinger kan få. President, etter Hamas sitt angrep på Israel 7. oktober 2023 og den etterfølgende krigen, så har vi sett en oppblomstring av antisemitisme her i Norge. Omfanget av de hatefulle ytringene og handlingene har økt kraftig. Det gjelder også ellers i Europa. Dessverre så møter i dag mange jødiske nordmenn antisemitiske handlinger og handlinger i hverdagen. En sånn situasjon kan vi ikke akseptere i landet vårt. Vi trenger definitivt en ny handlingsplan mot antisemitisme, og vi har allerede i statsbudsjettet for 2024 styrket de jødiske samfunnene i Oslo og Trondheim med til sammen om lag 4 millioner kroner. Vi trenger også andre tiltak. Jeg vil understreke at det ikke er jødene sitt ansvar å kjempe mot antisemitisme. Det er vårt felles ansvar, og derfor så trenger vi tiltak på flere områder. President, jeg vil avslutte innlegget mitt med å understreke at regjeringen følger med på utviklingen både nasjonalt og internasjonalt, og at vi har styrket flere ordninger for å motvirke polarisering og hets i kjølevattnet av krigen i Gaza. Med landet så er det løft 2 millioner kroner til Samarbeidsrådet for trus- og livssynssamfunn for styrket dialogarbeid. Det er ikke noen tvil om at det er nødsynt med en vedvarende innsats mot antisemitisme, og det er et arbeid som regjeringen tar på det største alvor. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Tobias Drevland Lund. Lund, vær så god. Tusen takk for det, president. Vi starter med å takke statsråden for et godt innlegg. Det er jo forslag her i dag om å sikre at politiet prioriterer arbeid mot antisemitisme og sikre at politiet får økt kompetanse på antisemitisme. Men det ser ut som de forslagene blir nedstemt. Jeg lurer likevel på hvordan statsråden som ansvar for den jødiske minoriteten i Norge tenker å følge opp et slikt arbeid. For Rødt mener at det kommer til å være viktig, president, at politiet prioriterer det arbeidet. Hvertfall når vi ser at det er økt antisemitisme. Det meldes om at det er økte tilfeller av det. Og da vil jeg høre statsrådens tanker om at de forslagene blir nedstemt. Statsrådshandel? Ja, president, det er et mål for regjeringen at hatkriminalitet får nødsynt prioritet i alle politidistrikt, på linje med annen alvorlig og integritetskrenkende kriminalitet. Og politiets innsats, kompetanse og merksom mot hatkriminalitet er styrka, og de senere årene. Og både forebygging og avdekking og straffeforfølging er viktig i innsatsen mot hatkriminalitet.
I 2021 så kom det et ytterligere satsing på kompetanseheving gjennom etablering av et nasjonalt kompetansemiljø, og politiet ble tildelt 7 millioner kroner til formålet. Og kompetansemiljøet ble styrket ytterligere med 5 millioner i 2024. Så dette er noe vi er opptatt av og jobber med helt konkret, denne problemstillingen som representanten løfter fram. Neste replikk er fra Kjell Ingolf Ropstad. Ropstad, vær så god. God president, jeg vil starte med å takke for et godt innlegg fra statsråden. Jeg er glad at han tar det sånn på alvor. Og som jeg var inne på i mitt innlegg, så tenker jeg at dette, og statsråden sa vel det jo selv, at dette er jo ikke noe som har vokst fram de siste månedene. Det er noe som dessverre har vært der i århundre, og riktig nok med ulik intensitet og oppslutning. Men jeg må jo da er jo benytte anledning til å spørre om hvorfor regjeringen valgte å ikke forlenge handlingsplanen, når en vet at dette er noe som har vært der over tid, dessverre ikke har blitt nedkjempet, men tiltakene hadde god effekt. Så var regjeringen sitt utgangspunkt at den ønsket å avslutte handlingsplanen, som jeg mener gir veldig mye bedre kraftsamling for å bekjempe antisemitismen. Statsråd Sande? Ja, regjeringens standpunkt gjorde jeg tydelig rede for, og det varslet vi også før jul, at vi ønsket en ny handlingsplan mot antisemitisme. Og bakteppet for dette er jo nettopp også den situasjonen vi står i. Jeg vil understreke at de tiltakene som er i den gjeldende handlingsplanen blir videreført. Sånn at det er ikke slik at vi trapper ned innsatsen på dette området, men vi starter og er godt i gang med arbeidet med en ny plan, og da også i dialog med det jødiske samfunnet i Norge. Ropstad? God president. Ja, takk. Men det var noe riktig sånn at statsbudsjettet varslet at den ikke skulle forlenge handlingsplanen, men at noen av tiltakene skulle fortsette. Og så er som jeg sa i mitt innlegg, glad for at statsråden har den offensive tilnærmingen, for at vi har behov for å forsterke tiltakene, se på det som er fungert, forsterke det, og eventuelt gjøre andre tiltak hvis det ikke har fungert godt nok. Og jeg er veldig glad for at statsråden også sier at den ønsker dialog med det mosaiske trosamfunn, som har jo særskilt kompetanse på feltet og ser henne det største utfordringet. Men jeg vil også inn på politiet, for det som er overrasket meg etter å jobbe med justissektoren over lang tid, det er at hatkriminalitet, som jo i mange former da, gjenger jo rett på identiteten til det, hvem du er, uavhengig av jo antisemitismen, men er jo spesielt å si det vi diskuterer her, så ser en at det kan være offentlige Facebook-status, og det kan være demonstrasjoner som vi har sett i høst med veldig tydelige antisemitiske tilrop, alt fra folkemord og så videre, som politiet ikke reagerer på. Og jeg tror det handler litt om kunnskap om hva det er for noe. Så hva tenker statsråden må gjøres for å sikre at kunnskapen er til stede hos politiet? Statsråd Sande? Ja, nå gjorde jeg president i spørsmålet fra representanten Drevland Lund litt greie for den satsingen som har skjedd innenfor politiet på ditt område. I den handlingsplanen som er for politiet sitt arbeid mellom 2022 og 2025, så er det særlig vekt på tiltak som retter seg mot ulike minoriteter. Min påstand vil jo være at dette blir jobbet ganske aktivt med, og så er jeg helt enig med representanten i at det er et viktig arbeid, så det skal jeg fra min posisjon også følge med på at blir fulgt opp rundt om i ulike etater som er viktige for å motvirke antisemitisme. Ingen flere har bedt om replikk, og replikkordskiftet er omme, og vi går tilbake til den ordinære tallisten der Mahmoud Farahmand fra Høyre er neste taler. Farahmand, vær så god. Ærede president, jeg skal ikke forlange dagens debatt unødig. I de siste årene har vi sett en betydelig økning i antisemitisme i Europa. Det er ikke bare i Norge. Vi ser det i Frankrike, vi ser det i Storbritannia. Mengden antisemitisme har økt i Storbritannia med flere hundre ganger sammenlignet med i fjor, sammenlignet med 23 sammenlignet med 22. Det vi hører i våre gater, president, her i Norge, er at med taktfaste rytme roper til slagord, som i beste tilfelle kan være antisemitisme, om ikke verre. Om det er på norsk eller arabisk, spiller det ingen rolle, president. Budskapet er det samme. Jeg kommer tilbake til et par av de slagordene litt senere. Senest tidligere denne uken opplevde jøder i 8. mars-toget antisemitiske slagord ropt i deres ansikt. Og det som kommer fram under debatten her om dagen er at vedkommende som har ropt disse slagordene ikke forstår
hva de medfører, hva de innbærer. Når man roper «From the river to the sea, Palestine shall be free», så vet man også at det ikke er akkurat en invitasjon for jødene å bo i Midtøsten. Det er man fullstendig klar over. Jeg skal legge godvilja til president og si at det handler om uvitenhet. Men hadde lignende slagord blitt ropt om andre minoriteter, så hadde nok politiet stått der og anmeldelsen blitt tatt imot med åpne armer, uavhengig om man er politiker eller ei. President, jeg skal ta for meg et av disse slagordene som har blitt ropt i våre gater senest forleden dag. Khaybar, Khaybar, ja, Yahud. Jesh el-Mohammed, Suf, Yahud. Det kan virke helt uskyldig, det er veldig fin rytme, og veldig taktfast kan man rope det også. Og det har blitt ropt, selv småbarn har stått og ropt det utenfor denne salen. Khaybar, president, det er et område i Saudi-Arabia der det bodde et betydelig mengde jøder for flere hundre år siden. Jesh Yahud betyr Mohammeds hær, og Sef Suf Yahud betyr den skal returnere. Det kom en uenighet mellom jødene i denne oasen og Mohammed. Mohammeds hær omringet oasen og slakta ned jødene. Hadde dette blitt ropt om hvilke som helst annen minoritet, president? Hvilke som helst annen, så hadde politiet mottatt anmeldelsen og tatt saken til domstolene. Men det ser vi ikke med jødene. Det er sikkert derfor også vi må ha politibeskyttelse utenfor det mosaiske samfunnet i Bergstigveien. 1500 mennesker, president, bor det i dette landet som er jøder. De føler seg ikke trygge. De føler seg trua, og det forstår jeg godt når sånne slagord ropes og ingen gjør noe med det. Takk, president. Ingen flere har bedt om ordet. Debatten i sak 3 er omme. Sak 4. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Anne-Kristine Lindestad, Mudassar Kapur, Mari Holm Lønseth og Liv Kari Eskeland om tiltak for lavere gebyrer innen vann- og avløpssektoren. Innstilling 227S 2023-2024, jf. Dokument 835S 2023-2024. Etter ønske av komiteen vil presidenten ordne debatten slik 3 minutter til hver partigruppe og 3 minutter til medlemmer av regjeringen. Videre vil innenfor den fordelte taletid bli gitt anledning til et replikkordskifte på inntil 5 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som måtte tegne seg på talelisten utover fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er Rune Støstad fra Arbeiderpartiet, som er sakens ordfører. Støstad, vær så god. Takk for det, president. Denne saken handler om å sikre rent vann fra springen og gode løsninger for avløp. Og vannet er jo det mest grunnleggende og livsnødvendige ressursen vi har, som vi ikke kan ta for gitt. Innledningsvis så takker komiteen for samarbeidet om saken. Jeg kommer til å legge frem Arbeiderpartiet og Senterpartiet sitt syn, og så redegjør forslagsstilleren for sine syn. President, det er behov for enorme investeringer på de kommunalt eide vann- og avløpsanleggene. Organisasjonen Norsk Vann har beregnet at det er behov for investeringer på rundt 330 milliarder kroner. Økte kostnader på området har sammenheng med stort etterslep og nye krav som kommer i revidert avløpsdirektiv. Kommunale tjenester innen vann og avløp det blir i all hovedsak finansiert gjennom selvkostprinsippet. Det betyr at det er innbyggeren som bruker tjenesten som også betaler for det. Vi har visst om etterslepet i mange år, og derfor, president, så er det bra at vår regjering tar tak. For regjeringen la nylig fram en ny offensiv plan med nasjonale mål for vann og helse. Det er en stor, viktig nasjonal satsing, og målet med planen er klart. Sikre, tryggere vannforsyning, bedre avløpssystem og ta att det enorme vedlikeholdsetterslepet. Sentrale tiltak i gjennomføringsplanen inkluderer å styrke fagmiljøet i kommunene, fremme interkommunalt samarbeid og utforske og implementere ny teknologi. Et hovedgrep er å starte arbeidet med å utarbeide tiltaksplaner for vann og avløp i tett dialog med kommunene. Og det er viktig, president, at selvkostprinsippet står fast, men det er klokt med en gjennomgang av regelverket. President, regjeringens arbeid på
på dette området handler ikke bare om infrastruktur og teknologi, men om folk sine liv og folk sin helse. Det krever stor innsats og et sterkt samarbeid på mange områder, og jeg er glad for at regjeringen er så godt i gang med arbeidet. Jeg merker meg også at bransjen representert ved Norsk Vann har uttalt seg positivt om den framlagte gjennomføringsplanen, og at regjeringen med dette arbeidet følger opp den nasjonale handlingsplanen Norsk Vann og vannbransjen har etterspurt. Takk. Neste, Anne-Kristine Linnestad fra Høyre, deretter Erlend Wiborg. Linnestad, vær så god. President, det er store etterslep i vann- og avløpssektoren i de aller fleste kommunene landet over. En situasjon som er godt beskrevet i mulighetsstudien Solberg-regjeringen bestilte, og som ble overlevert regjeringen Støre i 2022. Norsk Vann har estimert et behov på 330 milliarder kroner, og det var før de store prisstigningene vi har sett de siste to årene. Selvkostprinsippet pålegger innbyggerne kostnadene for vann og avløp gjennom kommunale gebyrer, og de utgjør en betydelig del av husholdningens utgifter. Gebyrene vil i enkelte kommuner øke så mye som 60% fra dagens nivå de neste fire årene, dersom en legger tall fra huseierne til grunn, når investeringer i nye renseanlegg og så videre tas med. Behovet for fagfolk og evaluering av selvkostprinsippet som finansieringsmodell understrekes av flere høringsinstanser og presiseres av KS Landsting. Vi er altså ikke imot selvkostprinsippet, vi ønsker en evaluering. Økt avskrivningstid på renseanlegg kan redusere årlige gebyr betydelig. Ved å øke avskrivningstiden fra 40 til 80 år vil et lån på 100 millioner kroner gi at gebyret til innbyggerne kan reduseres med 1,2 millioner det første året. Og vi vet hvor langt vi kommer med 100 millioner for et renseanlegg. Organiseringen er avgjørende for hvordan effektiv drift av vann- og avløpssektoren kan bli, president. Mulighetsstudien viser at regional organisering anses som den mest samfunnsøkonomisk lønnsomme, med potensiell effektivisering på 10% og bedre tjenestekvalitet. Med resultat, det kan spare innbyggerne for unødvendig høye gebyr. Høyre vil gi kommunene mulighet til å velge mellom bruk av kalkylerente eller reell bankrente i budsjetteringen av investeringer på selvkostfondet, president. Det vil også kunne bidra til lavere gebyr for innbyggerne. Enkelttiltak vil hjelpe noe på situasjonen, men vann- og avløpssektoren har behov for en helhetlig reform, og Høyre vil derfor se til Danmark for inspirasjon, selv om tiltakene selvsagt må tilpasses norske forhold. President, Høyres forslag vil kunne bidra til at mange innbyggere vil få jevnere og lavere gebyr, og dermed fritt kunne disponere mer av egen lommebok. Og med det tar jeg opp de forslag som Høyre er en del av. Da har representanten tatt opp de forslag Høyre er en del av. Neste, Erlend Wiborg fra FRP, deretter Birgit Oline Kjerstad. Wiborg, vær så god. President, vi står overfor en alvorlig utfordring når det gjelder å sikre trygt drikkevann til befolkningen vår. Nøkkelen til å møte denne utfordringen ligger i en solid infrastruktur for vann og avløp i norske kommuner. Men dessverre ser vi en økende nødvendighet for investeringer i denne sektoren, noe som vil få store konsekvenser for innbyggerne i form av økte kommunale gebyrer og avgifter. Det er estimert at behovet for investeringer i vann- og avløpssektoren vil være enorme i årene fremover, og ifølge Norsk Vann vil dette føre til betydelige økninger i gebyrer med estimater på mellom 3.500 og 7.500 kroner. President, Fremskrittspartiet er opptatt av å finne løsninger som kan effektivisere vann- og avløpssektoren, uten å belaste vanlige husstander for mye. Vi har tidligere fremmet forslag om å etablere en benchmarking-modell for å utnytte sektorens effektiviseringspotensial, samt utrede en rentekompensasjonsordning for å lette den økonomiske byrden for kommunene.
I tillegg har vi foreslått å innføre et spleiselag for investeringer i nitrogenrensing av avløpsvann i områder som pålegges nye rensekrav. Dette skyldes at mange kommuner langs Oslofjorden må gjøre store investeringer i forbindelse med nitrogenrensing. Men president, dette vil føre til økte gebyrer for innbyggerne som bor i disse områdene, og da er det synd at forslagene Fremskrittspartiet fremmet dessverre ble nedstemt. I november i fjor debatterte denne sal forslag fra Fremskrittspartiet om at vi skulle sikre at det nye avløpsdirektivet skulle bli tilpasset særnorske forslag. Dette forslaget fikk heller ikke flertall. Og realiteten nå, president, er at vi for halvannen måned siden publiserte nettavisen Energi og Klima en artikkel om at EU nå skjerper kravene for å rense avløp. Norge fikk blant annet ikke medhold for våre ønsker om unntak fra EUs avløpsdirektiv. Dette vil føre til at tettsteder ned til 1000 innbyggere omfattes av nye og strengere rensekrav. Dette vil føre til økte kostnader for mange kommuner, som skyves over på innbyggerne i form av økte gebyrer. President, Fremskrittspartiet vil fortsette å kjempe for å unngå økte kommunale gebyrer ramme vanlige husstander urimelig hardt. Derfor har vi fremmet en rekke forslag, vært en del av forslag og støtter dagens forslag. Det er på tide å handle for å sikre en bærekraftig vann- og avløpsinfrastruktur uten å ruinere innbyggernes privatøkonomi. Neste, Birgit Oline Kjerstad fra SV, deretter Tobias Drevland Lund. President, i svært mange kommuner er det store etterslep på investeringer på vatten og avløp. Derfor fremmer også SV et forslag om å styrke satsingen på vatten og avløp i fjor. Velfungerende vatten- og avløpsanlegg er avgjørende for helse, miljø og trivsel. I Norge er nærmere 90% av innbyggerne tilknytt kommunale vatten- og avløpsanlegg. Dette er felles samfunnskritisk infrastruktur som det er svært viktig å ruste opp i årene som kommer. Øker folketall, håndtering av klimaendringer, øker krav til forsyningssikkerhet, strengere praktisering av miljøkrav og stort behov for å fornye et aldrende ledningsnett vil koste. President, investeringsetterslappet er enormt i varsektoren. I fylle Norsk Vatten er det snakk om over 330 milliarder kroner, og det betyr at det trengs investeringer på minst 17 milliarder i året i 20 år for å komme ajour. Klimaendringene og mer ekstrem nedbør, kombinert med økt fortetting i byer og tettsteder, fører til hyppigere og store overvannsskader på bygninger og infrastruktur. Uten forebyggende tiltak forventer overvannsutvalget i NOU 2015 nr. 16 overvann i byer og tettsteder som problem og ressurs at de totale skadekostnadene i løpet av de neste årene kan bli mellom 45 og 100 milliarder kroner. Den samfunnsøkonomiske gevinsten av å sette opp farten med forebyggende tiltak er for stor. Det statlige regelverket må tilrettelegge for nødvendige overvannstiltak og foreslå hvordan det skal finansieres og hvem som skal ansvare for skade som likevel vil kunne oppstå. Med andre ord, det er mye som må gjøres. President, derfor er det bra at regjeringen nå endelig har lagt fram en samordnet nasjonal gjennomføringsplan for vassmiljø og helse med tidsfrister og ansvarsfordeling. SV synes at flere av forslagene til Høyre i denne saken er bra, men vi ser ikke noen grunn til at Stortinget skal vite om noe som allerede ligger i den framlagde planen. Nå blir det viktig å fylle opp denne i budsjettet framover. Men jeg vil understreke at det må takes grep som kan være med å redusere kostnader for innbyggere og kommuner. Og avskrivningstid, som Høyre foreslått, er et godt eksempel på noe som ikke koster noe å endre. SV mener at det må lete etter kostnadsreduserende tiltak, og vi mener at rentekompensasjonsordning bør vurderes for å redusere risikoen for å unngå risiko for skyhøye gebyr er en vanskelig dyrtid for folk. President, SV støtter ikke forslagene, men vi er svært opptatt av at tiltak i den framlagde planen til regjeringen må settes i verk og finansieres i de årlige budsjettene.
Neste er Tobias Drevland Lund fra Rødt, deretter Ola Elvestuen. Lund, vær så god. President, i Rødt er vi svært bekymret for det enorme og økende investeringsbehovet i vann- og avløpssektoren i kommunene. Og de neste 20 årene, som flere har vært inne på, er investeringsbehovet estimert en kostnad på over 330 milliarder kroner, ifølge Norsk Vanns rapport fra 2021, og det gir behov for en årlig investering på 16,6 milliarder kroner. Det store investeringsbehovet, som mange steder er helt nødvendig, både for folk, natur og klima, gir likevel veldig store utslag på de kommunale avgiftene som folk betaler, og det er midt i en tid hvor alle typer livsnødvendige utgifter øker kraftig. I Dagsavisen tidligere denne måneden kunne vi lese om en dame, Kristine Sten Andreasen, i Skiptvet kommune, som fikk en kvartalsøkning fra 1197 kroner til 5113 kroner på 2 år på sine kommunale avgifter. Det er en økning på over 300%, president. Og som Sten Andreasen sa, citat, «Først ble jeg sint, deretter fortvila. Litt økning må man jo regne med, men dette er horribelt. Vi er 2 uføre i husstanden og har ikke mulighet til å betale hele regningen», citat, slutt. Vann- og avløpssektoren er samfunnskritisk, fellesfinansiert infrastruktur som er avgjørende både for helse og miljø. Det er derfor ingen alternativ å la være å gjøre nødvendige investeringer fremover. Det er derimot helt nødvendig å vurdere statlige finansieringsordninger og insentiver som kan hjelpe kommunene med å få fart på nødvendige investeringer i vann- og avløpssystemet. I Rødt så stiller vi oss positive til alle gode forslag som kan redusere gebyrtrykket for husholdningene fremover, og derfor så fremmet også Rødt tidligere i fjor et representantforslag om å ta nasjonalt ansvar for å demme opp for et gebyrsjokk for innbyggerne, og som følge av EUs revidering av avløpsdirektivet. I den samme innstillingen så fremmet vi også en rekke forslag og støttet forslag fra andre partier. Forholdsvis små justeringer som å endre avskrivningsreglene for investeringer og også harmonisere gebyrsatser over kommunegrenser der det er inngått forpliktende interkommunalt samarbeid er forslag som kan dempe gebyrtrykket for innbyggerne mange steder, og dette er også noe som flere skriftlige innspill til denne saken også støtter. President, jeg registrerer at regjeringen har lagt frem nasjonale mål for vann og helse i gjennomføringsplan, og det er veldig bra, president. La meg understreke det. Det er likevel ingenting i veien for å stemme for forslagene fra Rødt, Høyre og FRP her i dag, og det, med det så viser jeg til de forslagene som Rødt er en del av. Neste, Ola Elvestuen fra Venstre, deretter statsråd Erling Sande. Elvestuen, vær så god. Ja, president, vi står overfor veldig store etterslep innenfor vann og avløp, og det er store summer det går på, over 300 milliarder kroner. Men president, jeg har lyst til å minne om at en av grunnene til at vi står overfor så store utfordringer, så store investeringer, er også fordi vi henger etter med å investere innenfor vann og avløp. Det er ingen tvil om at det her har politikere lokalt mange steder ikke tatt de nødvendige investeringene som man trenger. Jeg har jo selv sittet med dette ansvaret også som byråd i Oslo, hvor vi jo, og det mener jeg er et viktig poeng, for dette handler ikke bare om de kostnadene som innbyggerne får, det handler om de resultatene vi skal oppnå. Da gjorde vi en større investering, blant annet ned mot Bjørvika, den store Midgardsormen. Det er, jeg husker ikke hvor mange milliarder det kostet. Dette er en sektor hvor milliarder jo ikke er mye penger. Men det er viktig å huske på at resultatet i investeringen er at du nå kan bade utenfor operan og kan bade på Søringhaugstikkeren. Det ville ikke vært mulig uten den investeringen og den opprydningen det innebar. Og nå er jo, sånn som flere trekker fram Oslofjorden, det er viktig å ha med. Dette er helt nødvendige investeringer i vann og avløp for å få livet tilbake i fjorden. Og når vi nå mobiliserer for å få på plass nitrogenrensing, så henger vi langt etter Sverige
og Danmark som gjorde dette i stor grad på 90-tallet, og vi var i gang, men det ble stoppet opp, og det er nå bare helt innerst i fjorden, altså med Oslo, Asker og Bærum, som har den nitrogenrensningen som vi må få på plass. Så, president, Venstre vil støtte alle de seks forslagene. Det er viktig nå å se på, ja, hvordan kan man gjøre dette på en måte som gjør at avgiftene ikke blir for høye. Men det er altså fordi, det er en av grunnene er fordi vi er for sent ute, og dermed så får vi et større løft nå enn det ville vært behov for hvis vi hadde hatt en jevnere satsing på vann og avløp gjennom de siste to tiårene. Så, president, det er et viktig tema. Det er helt nødvendig å gjennomføre disse investeringene, og vi må se på ut fra situasjonen vi er i, hvordan vi skal få det til uten at kostnadene blir for høye, og vi må også gjøre en løpende vurdering om hva skal være statens rolle for å få dette på plass. Her, fordi du må redde Oslofjorden, selvfølgelig langs med hele kysten, for nå får du strengere krav, også med ned mot 1000 innbyggere, som gjør at det blir krevende mange steder. Og mer og bredere, større samarbeid er ett grep som vi trenger å ta. Neste statsråd Erling Sande. Etter statsrådens innlegg åpnes det for replikkordskifte. Statsråd Sande, vær så god. Gode president, innenfor vass- og avløpsområdet så er det et etterslep i vedlikehold. Mange systemer er overbelastet, og det trengs store investeringer for å fornye og utvide infrastrukturen. Noen kommuner har også utfordringer med å rekruttere den kompetansen de trenger, og regjeringen ønsker å møte disse utfordringene vi nå står overfor på feltet på en helskapelig måte. Regjeringen har over tid arbeidet med de problemstillingene som representantene tar opp i forslaget. Allerede i vinteren 2022 så tok helse- og omsorgsministeren initiativ til at de nasjonale målene for vatten og helse som var fastsett i 2014 skulle revideres, og til at det skulle utarbeides en gjennomføringsplan på tvers av sektorene og departementene. Regjeringen la 16. februar 2024 fram de nasjonale målene og planen for å gjennomføre dem, og tiltakene er gruppert under målrettet innsats for prioritering og ressurser, statlige virkemiddel og insentiv, teknologiutvikling og utdanning, rettleding og tilsyn og regelverksarbeid. Dette arbeidet omfatter både finansiering, selvkostprinsippet, insentivordninger for samarbeid og mer interkommunalt samarbeid. President, jeg mener de nye målene og den nasjonale gjennomføringsplanen er et godt grunnlag for videre arbeid på dette feltet. For vatten og avløp så er det selvkostprinsippet som gjelder, og vi bruker, og som bruker vatten- og avløpstjenestene. Vi som bruker dem, vi betaler for velfungerende tjenester. Både det store etterslepet og behovet for nye investeringer og nye krav som kan komme i revidert avløpsdirektiv tilsier at kostnadene på vatten- og avløpsområdet vil øke enda mer fremover. Hvordan kommunene skal beregne og praktisere selvkost, så setter den øvre rammen for de samlede gebyrinntektene. Det ligger under regelverket som Kommunal- og distriktsdepartementet forvalter. Dette regelverket ble først lovfestet med ny kommunelov fra og med 2020. Og det er naturlig å evaluere dette regelverket nå, så det har virket en stund. Og jeg er godt kjent med problemstillingene som representantene som fremmer dette forslaget tar opp rundt avskrivingstid, rundt kalkylerente og framføringsperiode. Og alle disse punkter vil være en naturlig del av en sånn evaluering. President, jeg vil i løpet av kort tid sette ut et utgreiingsoppdrag som teker for seg mellom disse punkter. Oppdraget det skal avsluttes i løpet av året og vil bidra inn i departementets evaluering. Endringer i regelverket vil måtte skje med utgreiingsinstruksen, der eventuelle endringer i forskriften blir fastsett av departementet etter en høring på vanlig måte. Dette arbeidet i land med gjennomføringsplanen ivaretek forslagene i denne saken på en god måte, sånn som jeg ser det. Takk. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Anne-Kristine Linnestad. Linnestad, vær så god. Takk, president. Det er voldsomt så høye alle er på disse talerstolen i dag.
Takk til statsråden for svaret, som jo ikke var så voldsomt overraskende. Men til det aller siste først. Når denne evalueringen og det her skal settes i gang nå, så skal det svares til høsten, til vinteren, kanskje litt forsinket. Det betyr det da at vi ikke kan se noen endringer i reglement eller i lovverk før tidligst i 2026-2027? Utgangspunktet når en setter i gang et sånt arbeid er jo å få inn kunnskap og få et godt kunnskapsgrunnlag innenfor de punkter som jeg viste til her. Og det gir egentlig i alle saker et bedre utgangspunkt også for videre justeringer i regelverk. Sånn at når vi setter i gang et sånt arbeid, så er det jo med tanke på at å få bygd det kunnskapsgrunnlaget som skal gi grunnlag for fremtidige endringer og justeringer i regelverket. Lindestad? Ja, president. Det betyr altså at dersom vi legger nå statsrådens svar til grunn, og legger da også huseiernes nye tall til grunn, så vil ikke regjeringen gjøre noen ting for å redusere muligheten for at enkelte kommuner skal, eller innbyggere i enkelte kommuner, skal kunne få en økning på 60% av gebyret sitt. Det synes jeg er fryktelig, fryktelig stort. Leit og trist på deres vegne. Men egentlig til det jeg hadde tenkt å spørre om, president. Mange distriktskommuner har allerede i dag demografiske utfordringer. Og jeg kunne tenke meg å høre statsrådens vurdering av hvilken effekt økte gebyrer vil kunne ha på bosettingsmønstret i distrikts-Norge. Vil for eksempel økte bokostnader som disse gebyrene kan gi, avhjelpe eller forsterke at innbyggere i yrkesaktiv alder flytter fra distriktskommuner, som igjen vil kunne sende regningen for gode vann- og avløpstjenester til enda færre innbyggere, og det vil si at deres gebyr må økes ytterligere. Fatt i premisset som representanten avslutta det forrige spørsmålet med, for det er jo sånn at hvis kommunen ønsker å legge til grunn ei rente eller andre forutsetninger i beregninger som gir innbyggerne for eksempel lågere gebyr, gir også kommunene da lågere gebyrinntekter enn selvkost, så er det jo ikke noe i veien for det. Og det er heller ikke noe hinder for at kommunene kan fordele kostnader ved en investering over en lengre periode enn avskrivingstider i budsjett- og rekneskapsforskrifter til kommunene. Og så i forhold til de demografiske utfordringene, og det er jo, ja, det er jo helt klart at demografiske endringer utfordrer kommunene på mange områder. Så det må vi ha et våkent øye for. Og disse gjennomgangene og alt det arbeid vi nå nedlegger på dette området, det kunnskapsgrunnlaget vi får fram, må jo også ha som mål at vi får en bedre VA-forvaltning generelt sett. Neste replikant er Birgit Oline Kjerstad. Kjerstad, vær så god. President, det er ventet at gebyrer på vatten og avløp vil stige kraftig fremover på grunn av høyere investeringer. Og selv om det selvkostprinsippet så gjelder, så vil mange kommuner ha store utfordringer med å greie nødvendige investeringer på infrastrukturen. Og stor gjeld vil kunne være særlig tungt å håndtere i distriktskommuner med lave inntekter og aldrende befolkning, slik som forrige replikant også var inne på. President, hva grep ser regjeringen mulig å ta for å redusere den økonomiske belastningen på befolkningen? Og når kan eventuelt sånne grep settes i verk? Statsråd Sander? Ja, jeg har jo vært litt inne på det. Jeg startet nå ganske kjapt med å sette ut et prosjekt, et arbeid på dette, for å få et kunnskapsgrunnlag. Og da sa jeg jo litt om hva vi ønsker å samle inn kunnskap om, og målet er jo å samlet sett få fram kunnskap på mange områder, også dette som representanten er opptatt av, slik at vi vet at i forvaltningen av dette området fremover, så gjør vi riktige valg og riktige grep, og,
og forma riktige regler på området. Det er et faktum at dette er et krevende område for oss nå framover. Det ligger store investeringer framfor oss som er nødvendige å ta, og så må vi manøvrere gjennom dette landskapet på en slik måte at det ikke får utilsiktede konsekvenser. Neste replikk er fra Tobias Drevland Lund. Lund, vær så god. President, de forrige replikantene har jo vært litt inne på det temaet jeg ville ta opp, men det var denne saken som jeg også nevnte fra talerstolen, fra et eksempel på en person som rammes da veldig hardt av de store gebyrøkningene, nemlig Kristine Sten Andreasen, som i hennes tilfelle får en økning på over 300%. Altså 300% i økning på kvartalsøkning på de kommunale avgiftene. Det er ganske mye penger. Og det er en tid hvor renta øker, hvor vi vet at flere sliter med å få endene til å møtes, så er jo mitt spørsmål, en ting er at man har lagt fram en handlingsplan, og det er veldig bra, den berømmer statsråden og regjeringen for det, president. Men er det noen strakstiltak man vurderer å gjøre for å bøte på den vanskelige økonomiske situasjonen, som blant annet økte kommunale avgifter utgjør for innbyggerne, president? Statsråd Sande. Jeg har full forståing, president, for at disse avgiftene kan oppleves så belastende i folk sin privatøkonomi. Det må vi ha stor forståelse for, og akkurat som representanten Drevland Lund sier, det er jo, vi er jo i en tid der mange andre kostnader også øker, og renta er høy. Og så vil dette være veldig forskjellig også fra kommune til kommune, selv om sånn samlet sett så er behov for investeringer fremover, så vil det jo ikke være slik at det vil være veldig mange forskjellige historier da, og oppleves på veldig mange forskjellige måter, alt etter hva kommunen du bor i, og alt etter hva investeringer som den kommunen står framfor. Og da er det viktig for meg også å si at der har kommunene også noen muligheter for å jamne disse kostnaderne noe mer over tid, hvis de ønsker det. Og det er jo en, altså innbyggerne sine kostnader da, og det er jo en viktig. Det kan være et rett verktøy å bruke, men det må jo da også kommunene ha en formening om. Siste replikk i dette replikkårsskiftet fra Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president. Behovene er så store at vann- og avløpsgebyrene kommer til å gå opp. Det tror jeg ikke det er noen tvil om. Det handler om er jo da hvordan kan man begrense dette samtidig som vi oppnår resultatene. Og en måte å begrense investeringene på er jo å gjøre mer oppå bakken. Med overvannshåndtering og få på en måte mange flere tiltak innenfor det. Og det er jo nå tilbake i 2015 så var det en NOU som anbefalte innføringen av et overvannsgebyr. Nettopp som man skal finansiere også med mange flere av de mindre tiltakene, men som man sparer investeringer under bakken på. Så mitt spørsmål er, det overvannsgebyret, innføringen, det var jo egentlig klart for noen år siden. Hvordan er status for det nå? Vil vi få innført mulighet for å innkreve overvannsgebyr, eller er det andre måter staten og statsråden ser for seg at disse tiltakene oppå bakken, som er helt nødvendige, kan finansieres og gjennomføres gjennom? Statsråd Sande? Jeg kommer ikke til å varsle noe sånt gebyr her i dag, men representanten tar opp en viktig problemstilling, for dette er jo en helskap rundt, og derfor er det jo viktig å møte det helskapelig, og tiltak på noen områder kan dempe behovet for tiltak på andre områder, og faktisk redusere kostnader. Så når vi har varslet en helskapelig tilnærming til dette, så er det jo nettopp for å trekke også inn andre moment, og se på bredda i denne saken, hvordan vi best mulig og med best mulig kunnskap former det regelverket som vi skal ha fremover på dette området. Replikkordskiftet er dermed omme, og vi går tilbake til den ordinære tallisten. Neste er Mudassar Kapur fra Høyre, deretter Lene Vågslid. Kapur, vær så god. Takk, president. Dette er jo en sak som angår veldig mange innbyggeres privatøkonomi. Og det er ikke noen hemmelighet at Høyre gikk jo til valg på i lokalvalget om å holde summen av kommunale skatter, avgifter og gebyrer nede.
Og vi har hele tiden vært åpne om at det ikke vil være mulig alle steder, blant annet på grunn av kostnader knyttet til rensing av fjorder. Men det har vært helt tydelig for oss at når folk flest må snur hver eneste krone for å få økonomien til å gå opp, da må også politikerne gjøre det samme. Og det gjør jo våre lokalpolitikere, som mange, mange steder nå har tatt over kommuner som før dem har vært styrt av andre partier, og som har gjort store beslutninger om både investeringer eller ikke tatt beslutninger om riktige investeringer, som det vil ta tid å snu. Men de gjør en jobb på det hver dag. Og det samme gjøres nå her i Stortinget når Høyre nå fremmer disse forslagene i denne saken. Så er det slik at særlig Senterpartiet har jo brukt i hvert fall starten av dette året til å komme mange angrep på Høyre i denne saken om at Høyre ikke gjør nok. Men da blir det jo litt rart, president, at når man nå har anledning til å stemme for forslagene, så ligger man i hvert fall an i innstillingen til å stemme alt sammen ned. Og det synes jeg er synd, president, for jeg tror faktisk at dersom flere partier kunne vært åpne for å støtte de forslagene Høyre nå legger på bordet, så kunne vi alle ha bidratt til at innbyggernes kostnader kan holdes nede på dette feltet. Så for meg er det egentlig ikke sånn kjempepoeng nå å fortsette å ha en skarp debatt mot Senterpartiet. Den har vært i nok uker i landets lokalaviser og som det er. Men jeg synes faktisk at når man bruker så mye tid på kritikk og ikke så mye tid på politikk, og sjansen da byr seg til å faktisk ta noen reelle grep, så hadde jeg faktisk håpet at man på tvers av partigrensene i en så stor og viktig sak hadde valgt å støtte noen av forslagene fra Høyre. Dette er jo forslag som både lokalpolitikere, men også etter hvert innbyggere kommer til å få vite om. Og da håper jeg at særlig Senterpartiet da, i denne saken har noen gode svar for hvorfor de har kritisert opposisjonen og særlig Høyre for våre løfter, men samtidig ikke støtter gode forslag som kunne vært med på å løse utfordringen. Så jeg vil komme en høflig og vennlig anmodning om at man revurderer de forslagene og kanskje stemmer for noen av dem. Takk, president. Neste er Lene Vågslid fra Arbeiderpartiet. Vågslid, vær så god. Ja, gode president, og takk til saksordfører for et godt arbeid. Dette er jo en veldig viktig sak, og det er jo viktig at vi er ærlige høyt med Stein Ive før. Og jeg synes blant annet representanten Elvestuen er jo inne på det i debatten. Det er helt nødvendige investeringer. Dette er heller ikke bare en debatt om gebyrer. Det handler om folkehelse. Det handler om det saksordfører startet med. Det vattnet som renner ut i springen, det må vi sikre at er trygt og godt. Og da tror jeg representanten Kapur kanskje blir litt skuffet, da, for jeg mener vi må ha en litt ordentlig debatt om det her, når et parti som Høyre gjeng så hardt til verks i en lokalvalgkamp, med løfter om at avgiftene skal ned i de kommunene Høyre styrer. I 43 kommuner, som da heter sammen 2 millioner innbyggere, så har avgiftene gjengt opp etter Høyre kom til makten. Og det er ikke så rart, president. For dette er ikke en quick fix. Og det virker det som at egentlig alle partier forstod, unntatt Høyre. Så vi må i hvert fall være ærlige på, høyt er det vi kan gjøre og ikke. Og hvis en hører etter på det som statsråden sier, og det som er ustendig innstillingen, så er vi enige i flere av de temaene som er til debatt her nå, og flere av de er berørt i den planen som regjeringen har vist til i saken. Det var jo en alvorlig rapport fra Riksrevisjonen som kom i fjor, som viste til at myndighetens håndtering, altså det at den ikke er gjort nok helt siden 2014, er jo noe av problemen med Stendi nå, når det gjelder lekkasjer for å redusere lekkasjer og fornye vannledningsnettet. Derfor er jeg i hvert fall veldig opptatt av at vi i denne debatten, ja, gjør det vi kan for å se hva vi kan gjøre for å redusere belastninger, men samtidig være ærlig på at det er ikke gjort i en quick fix. Jeg er jo opptatt av at vi kommer med løsninger som ikke fører til at den utsetter nødvendige investeringer på et så viktig område som vi snakker om her.
Ingen flere har tegnet seg, og debatten i sak 4 er omme. Sak 5. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Linda Hofstad Helleland, Nikolai Astrup, Anne-Kristine Linnestad, Margret Hagerup, Sveinung Stensland og Svein Harberg om Norges neste steg for kunstig intelligens. Innstilling 228 S 2023-2024, jf. Dokument 846 S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter til hver partigruppe og 3 minutter til medlemmer av regjeringen. Videre vil det innenfor den fordelte taletid bli gitt anledning til et replikkordskifte med inntil 5 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som måtte tegne seg på talelisten utover den fordelte taletid, får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er Rune Støstad fra Arbeiderpartiet, som er sakens ordfører. Støstad, vær så god. Takk for det, president. Og aller først, takk til komiteen for samarbeidet med saken. Kunstig intelligens og ny teknologi, ja, det gir oss enorme muligheter, samtidig som oss også møter utfordringer. Dette forslaget løfter flere viktige problemstillinger rundt KI, og det er positivt med et bredt engasjement på tvers av partiene. President, Norge er langt fremme innenfor digitalisering og kunstig intelligens, og med Arbeiderpartiet og Senterpartiet i regjering, så har Norge allerede tatt det neste steget innenfor kunstig intelligens. Regjeringen har lagt et godt grunnlag for en fremtid der teknologi ikke bare skaper muligheter, men også nye jobber og bedre livskvalitet for alle. Vi har et godt utgangspunkt for å håndtere og ta i bruk KI, både i offentlig sektor og i næringslivet. Utvikling og bruk av kunstig intelligens er grenseløs, og det er viktig at Norge har like regler som våre samarbeidspartnere, våre naboland. Når teknologien er grenseoverskridende, må også lovene være det. President, oss skal legge til rette for at oss som samfunn kan utnytte de store mulighetene, samtidig som oss skal beskytte samfunnet mot truslene som den samme teknologien kan representere. Derfor så må oss også vurdere om innhold generert av kunstig intelligens bør merkes. Og det vet jeg også at vår digitaliseringsminister er opptatt av å få belyst. Det kommer et nytt KI-lovverk fra EU, og regjeringen er godt forberedt på det nye lovverket. Vårt regelverk i dag er teknologinøytralt, men vi må fortsatt sørge for at det holder tritt med den raske utviklingen og tette hull der det er nødvendig. Foreløpig, president, så er ingenting som tilsier at vi må gjøre store endringer på vårt regelverk, og det vil trolig heller ikke være behov for nye regler utover det som kommer fra EU. Men dette her følger regjeringen med på hele tiden. Det kan bli krav om etablering til en nasjonal tilsynsstruktur, og digitaliseringsministeren har allerede bedt DFØ vurdere hva som vil være en hensiktsmessig organisering i Norge. President, forslagene i denne saken er allerede ivaretatt til regjeringen sitt arbeid, og det kommer en ny og helhetlig digitaliseringsstrategi som også omhandler KI. Og forslag som allerede er ivaretatt, som også vi hørte i førre saken om vatten og avløp, ja, det, president, er det ingen grunn til å vedta på nytt. Lykke til med behandlingen til saken. Neste er Anne-Kristine Linnestad fra Høyre, deretter Katrine Kleveland. Linnestad, vær så god. President, Solberg-regjeringen la frem Norges første strategi for kunstig intelligens i 2020. Og siden den gang har teknologien skutt fart, og vi står i dag overfor både nye muligheter og flere utfordringer. På grunn av den raske teknologiske utviklingen kan det tenkes at vi har lover og regler som ikke lenger er tilpasset utfordringene vi møtes. Utfordringene med KI kan i flere tilfeller ha en etisk eller prinsipiell karakter. Avveiningene som må tas er mange, og arbeidet bør begynne nå.
Høyre foreslår å opprette et frittstående og uavhengig organ som kan rådgi myndighetene i prinsipielle KI-spørsmål og bidra til opplysning og refleksjon rundt mulighetene og begrensningene med teknologien, slik som Bioteknologirådet gjør det innenfor bioteknologi. Kultur og verdier uttrykkes gjennom språk, president, og det betyr at det språket som benyttes å lære opp språkmodeller er viktig. De store internasjonale språkmodellene har så langt blitt lite trent på de nordiske språkene, og enda færre har blitt trent på de samiske språkene. Generative modeller trent på språk og materiale fra Norden, enten det er norsk, samisk, islandsk eller finsk, vil bidra til å ivareta den felles nordiske kulturarven, og det er derfor viktig å sikre godt samarbeid på tvers i Norden. President, for å lykkes med utvikling og bruk av kunstig intelligens er internasjonalt samarbeid avgjørende. I tillegg er det behov for regulering og tilsyn og utvikling av både kompetanse og infrastruktur. Arbeidet som skjer med AI Act i EU vil gi oss et nytt overordnet europeisk juridisk rammeverk for KI-systemer. EUs KI-forordning vil etter alt å dømme bli ansett som EØS-relevant, men selv om den ikke skulle bli det, har Norge historisk sett implementert de fleste EU-regelverk, og det vil uansett bli vanskelig å stå utenfor med helt andre regler og vil svekke den norske konkurranseevnen. Det er derfor viktig at regjeringen er aktive inn mot arbeidet i EU. Og dessverre kan jeg si at vi ikke er medlemmer av EU, for det hadde gjort arbeidet mye enklere. Tilstrekkelig kompetanse må sikres, president, både blant spesialister og hos befolkningen generelt. Det betyr at mer kunnskap om kunstig intelligens må inn i flere utdanninger. Alt fra jusstudenter til sykepleiere bør ha større mulighet til å velge fag som gir bedre forståelse av algoritmene vi omgir oss med. Og president, blant forslagene som fremmes i dag, er det flere som vil styrke kompetansen om kunstig intelligens. Både Kripos og NSM har rapportert om økt fare for cyberkriminalitet med generativ KI, og behovet for cybersikkerhet er ekstra stort, spesielt for små og mellomstore virksomheter som ikke har de samme ressursene til å beskytte seg som de større aktørene. Og på denne bakgrunnen, president, tar jeg opp de forslagene som Høyre er en del av. Da har representanten tatt opp de forslag hun refererte til. Neste er Katrine Kleveland fra Senterpartiet, deretter Erlend Wiborg. Kleveland, vær så god. President, takk til Høyre for å løfte en slik viktig debatt om Norges neste steg for kunstig intelligens, og tusen takk til departementet og statsråden som har gitt gode og betryggende svar. Som statsråden og hennes forgjengere har redegjort for flere ganger, har Norge i dag gode teknologinøytrale reguleringer for kunstig intelligens. Samtidig jobber regjeringen og stortingsflertallet flere spor for å forbedre Norges neste steg for kunstig intelligens. Vi satser 1 milliard på forskning på KI, og regjeringen har en hurtigarbeidende arbeidsgruppe for implementering av nytt regelverk på KI fra Europa. Og Norge bidrar aktivt inn i Europarådets forhandlinger om en ny KI-konvensjon. Det går også an å jobbe utenfra EU. Innen utløpet av året skal regjeringen presentere en ny digitaliseringsstrategi. Vi satser på IKT-fag i høyere utdanning, og jeg anser intensjonen bak forslaget til Høyre som godt ivaretatt. President, som jeg tidligere har referert til fra denne talestolen, bringer kunstig intelligens mange muligheter med seg. Samtidig er det mange trusler, som med all ny teknologi. Senest i går var det en sak i NRK der en norsk-amerikansk skuespiller hadde fått stemmen sin gjenskapt og misbrukt til å lese opp beskjeder han ikke hadde samtykket til. Som digitaliseringsministeren påpekte, er dette allerede ulovlig, men det vitner om at KI som misbrukes multipliserer evnene til grådige og hensynsløse mennesker. Samtidig må vi heller ikke glemme at KI gir oss gode hjelpemidler og positiv bistand som vi heller ikke aner konsekvensene av forløpig. Trondheim kommune sparer allerede masse på vaktlister innen helse og omsorg at de settes opp ved hjelp av KI.
Jeg er teknologioptimist, men all teknologi må rammes inn av fornuftig lovverk til beste for oss alle. Neste er Erlend Wiborg fra Fremskrittspartiet, deretter Birgit Oline Kjerstad. President, utviklingen innen kunstig intelligens vil endre samfunnet markant. Det er viktig å erkjenne at kunstig intelligens og digitalisering påvirker alle samfunnsområder, fra det individuelle liv til næringslivets strukturer. Derfor mener Fremskrittspartiet at norsk næringsliv ikke kan tillates å sakte akterut i denne utviklingen, men heller bør gis muligheten til å delta aktivt i formingen av kunstig intelligens. Vi har sett hvordan kunstig intelligens har kommet inn i folks liv gjennom tjenester som ChatGPT. Denne tjenesten har også funnet veien inn i skolesektoren, der en betydelig del av unge mennesker benytter den til sitt ukentlige skolearbeid. Det er tegn på den økende tilstedeværelsen og innflytelsen til kunstig intelligens i vårt daglige liv. Men selv om det finnes mange fordeler og muligheter med kunstig intelligens, kan verktøyet også misbrukes. Derfor mener Fremskrittspartiet det er avgjørende at menneskerettigheter og personvern er grunnleggende prinsipper i utviklingen, anvendelsen og reguleringen av kunstig intelligens. President, vi må være oppmerksomme på utfordringene kunstig intelligens kan utgjøre for demokratiet. Teknologien muliggjør produksjon av treffende desinformasjon i stor skala og kan undergrave tilliten til demokratiske institusjoner. På samme tid kan kunstig intelligens også true ytrings- og pressefriheten ved å produsere innhold som kan manipulere offentlig mening. Fremskrittspartiet mener derfor at reguleringer innenfor kunstig intelligens må skje i samspill med våre allierte. Siden kunstig intelligens kjenner ingen grenser, er det fornuftig at Norge og våre allierte samarbeider om å etablere felles lovverk på dette området. Kunstig intelligens representerer både enorme muligheter og risikoer for samfunnet vårt. Det er vårt ansvar som folkevalgte å sikre at denne kraftfulle teknologien blir brukt til å fremme det beste i samfunnet, samtidig som vi beskytter våre verdier og institusjoner. Det er viktig å samarbeide for å skape en fremtid der kunstig intelligens tjener menneskeheten på en ansvarlig og rettferdig måte. Neste er Birgit Oline Kjerstad fra Sosialistisk Venstreparti, deretter Tobias Drevland Lund. Kjerstad, vær så god. President, titelen på representantforslaget fra Høyre er neste steg for kunstig intelligens. Men er det en ting som er sikkert, så er det at denne teknologiutviklingen går med 7-milssteg, og vi må skru opp tempoet i lovarbeidet og prøve å sikre demokratisk kontroll over dette kraftfulle verktøyet. For tech-selskapene oppgir ikke kilde for sin informasjon, og spredning av feil informasjon er en stor fare. For SV er det aller viktigste, i tillegg til å ta i bruk det positive med denne teknologien, å ta vare på innbyggerne, samfunnsinteressene, rettssikkerheten og demokratiet med dette kraftfulle verktøyet. President, onsdag vedtok EU-parlamentet verdens første KI-lov. Denne skal regulere de store selskapene og gi høve til å bøtelegge om det blir begått lovbrott. Loven skal verne samfunnet mot negative konsekvenser av kunstig intelligens som kan true personvernet og demokratiet, og samtidig sørge for å bygge opp under innovasjon og utvikling av teknologi som kan komme til nytte for samfunnet. I svarbrevet fra statsråden forstår jeg det slik at oppretting av nye regulatoriske sandkasser er noe som vil komme uansett som en følge av prosessen som allerede er i gang. President, SV støtter noen av forslagene til Høyre, men dess mer i arbeid med saken ser jeg at mye av det som blir foreslått heldigvis allerede er godt i gang. I regjeringsapparatet, i datatilsynet, i teknologirådet sitt arbeid, i forskermiljøet ved Universitetet i Oslo, NTNU i Trondheim og samarbeid med andre land om nytt lovverk.
Nasjonalbiblioteket sitt arbeid med språkmodeller på oppdrag av KDD er med å bygge opp det norske innholdet. Disse språkmodellene er viktige for at ikke tech-gigantene skal ta makt over norsk språk og faktisk dermed samfunnsutviklingen. Sammen med Milana og Høgre ber vi om en egen NOU som skal gjøre greie for konsekvensene av generativ kunstig intelligens for opphavsrett, media og demokrati, for her er det store utfordringer. President, siden utviklingen går svært fort, mener jeg at det er viktig at staten tar en rolle med å skaffe oversikt og samle kreftene i dette arbeidet. Vi må sørge for at vi har nok som tar utdanning, og myndigheten må koordinere innsatsen slik at Norge kan møte utfordringene for tech-gigantene. Dette må selvsagt skje i tett samarbeid med de fremste forskere og fagmiljøer, fagrørsler og samarbeid på tvers mellom departement, fylkeskommune og KS. Vi må sørge for at vi ikke blir lurt eller kastet oss ut i noe som koster mer enn det smaker, eller har potensial til å underminere grunnleggende rettstrygghet og selve demokratiet. Og med dette så tar jeg opp forslaget som SV er en del av. Neste, Tobias Drevland Lund fra Rødt, deretter Ole Elvestuen. Lund, vær så god. President, KI har enorm innvirkning på teknologien vår. Fra smarttelefoner til selvkjørende busser, fra språkteknologi til styring av fysiske prosesser. KI er overalt. Oslos første selvkjørende bussrute, linje 35, åpna i mai 2019 med to selvkjørende busser. Og disse elektriske bussene, modellen Arma, har plass til 11 passasjerer og markerte da et spennende skritt inn i framtidens transport. Så neste gang vi bruker en app som forutser hva du vil gjøre, eller ser en selvkjørende bil på veien, husk at det er kunstig intelligens i arbeid, president. Og dette var ikke mine ord, men det var Microsoft Bing sitt KI-verktøy som hjalp meg med manuset. Og det viser jo hvor viktig det er at vi tar styringen over utviklingen av kunstig intelligens. KI-teknologi er ikke en problemstilling som vil komme, den er her allerede. Og Rødt vil på det sterkeste advare mot å overlate styringen av KI til store privateide internasjonale teknologigiganter. Og for å sikre at denne nye og revolusjonerende teknologien kommer både folk og samfunnet til gode, trengs det både demokratisk kontroll og styring over utviklingen. Rødt mener at det egentlig trengs en helhetlig vurdering gjennom en stortingsmelding om kunstig intelligens som tar for seg alle områder som er relevante, men registrerer at stortingsflertallet så sent som i januar i år avviste dette. Og det var slik at regjeringspartiene avviste stortingsmelding fordi man mente at i stedet trengte konkret politikkutvikling på konkrete felt hvor det er aktuelt. Og Rødt ser på flere av disse forslagene som er fremmet her i dag, vi ser på dem som et svar på det, og vil derfor egentlig berømme Høyre for å fremme forslagene. Vi er med på hele 13 av de. Og det viser at man på tross av en del uenighet har en utålmodighet når det kommer til KI og bruken av KI. Så jeg håper, president, selv om det ser ut som om ingen av forslagene her i dag kommer til å få flertall, at det er noe vår statsråd kommer til å ta med seg inn i arbeidet videre. For president, som KI-verktøy Microsoft Bing selv sier, samlet sett er det positivt at Stortinget tar initiativ til å styrke kompetansen innenfor kunstig intelligens og adressere relevante problemstillinger. Det er viktig å følge opp disse forslagene med konkrete tiltak for å sikre en bærekraftig og ansvarlig utvikling av teknologien. Og med det, president, så viser jeg til de forslagene Rødt er en del av. Presidenten er litt usikker på om han burde brukt sitat og sitat slutt når han bruker andre som han refererer til. Neste er Ola Elvestuen fra Venstre, deretter statsråd Karianne O. Tung. Elvestuen, vær så god. Ja, president, jeg vil også berømme Høyre for å ha tatt opp disse forslagene om kunstig intelligens. Jeg kan si med en gang at Venstre støtter alle de 19 forslagene i saken i dag. President, selv om teknologien bak kunstig intelligens har eksistert i flere år, har de siste to årene kommet med rakettfart og kommer til å representere et paradigmeskift i hvordan vi henter, produserer og formidler og forholder oss til kunnskap. Det hersker ikke lenger noen tvil om at maskinlæring og kunstig intelligens vil spille en sentral rolle i fremtidens samfunn, og at teknologien vil ha store konsekvenser for både økonomi og arbeidsliv. President, vi går inn i en ny generativ æra.
Det er viktig å være nysgjerrig, være opptatt av hvordan vi skal sørge for å ruste institusjoner og enkeltmennesker til å håndtere det som kommer. Derfor fremmet også Venstre allerede i fjor et forslag der vi ba om mer forskning på kunstig intelligens, mer kunnskap om bruken av kunstig intelligens i samfunnet, få skalert opp antall studieplasser på områder som er viktige for å forstå kunstig intelligens, få opp takten for å implementere EUs Artificial Intelligence Act i takt med resten av Europa, få på plass et algoritmetilsyn, og ikke minst se hvordan relevante sider av norsk regelverk skal tolkes og anvendes i lys av bruk av kunstig intelligens. Med andre ord, en god del av det som Høyre tar initiativ til i forslaget vi behandler her i dag. President, vi må ha en teknologioptimistisk tilnærming, og vi ser positivt på at kunstig intelligens vil kunne spille en viktig rolle for å løse store samfunnsutfordringer i årene som kommer. Som energikrise, behov for grønn omstilling, ressursmangel i helsevesenet og håndtering av den økte antallet eldre med mer. Samtidig må vi anerkjenne behov for at teknologien reguleres, sånn at man unngår og minimerer eventuelle skadelige effekter. Det kan være diskriminering, overvåking, negative konsekvenser for person og rettsvern. Og president, det er noe vi også må beskytte oss mot når andre land vil bruke kunstig intelligens, både for å påvirke og undergrave vårt demokrati. For å sikre en trygg og sikker og pålitelig utvikling av kunstig intelligens må det reguleres på en måte som svarer til utfordringene uten å bremse verdiskaping og positiv utvikling. Jeg tror på at det skal vi klare, men da må vi utvikle robusthet og styrke kunnskapen som trengs for å forstå muligheten og utfordringen med kunstig intelligens for samfunnet. Det er nødvendig å forsterke forskningen på kunstig intelligens og betydningen og påvirkningen den har i samfunnet. Ikke minst må vi sørge for at det utdannes nok folk med riktig kompetanse og at fagpersonen får ta del i reguleringen. Og president, vi må henge oss på de prosessene som er i EU og tilsløse oss i, og vi trenger også et sterkere nordisk samarbeid. Både Finland, Sverige, Danmark ligger foran oss i å ta i bruk og bruke kunstig intelligens, også for en næringsutvikling. Neste statsråd, Karianne O. Tung. Etter statsrådens innlegg åpnes det for replikkordskifte. Statsråd Tung, vær så god. President, i dag er det tredje gangen jeg er i Stortinget for å diskutere kunstig intelligens på kort tid, og det er et godt tegn at Stortinget er opptatt av hvordan KI påvirker alt fra skole og arbeidsliv, personvern, opphavsrett og ikke minst demokratiet vårt. Kunstig intelligens har kraft i seg til å være en av de viktigste verktøyene vi har for å løse noen av de største utfordringene. Om vi får maskiner til å gjøre oppgaver som er kjedelige og farlige, så vil vi menneskene kunne bruke tid på det som faktisk er viktig. Og det er spesielt viktig i en tid hvor vi kommer til å få mangel både på arbeidsfolk og ressurser. Derfor så må bruken av kunstig intelligens opp. Er man usikker på hvordan man skal bruke det, så finnes det god veiledning og gode kurs å få, både fra Digitaliseringsdirektoratet, Helsedirektoratet, Datatilsynet og Digital Norway, for å nevne noen. President, Norge er en av de mest digitaliserte landene i verden. Vi er i en unik posisjon for å lykkes med KI, og vi ligger godt an. Jeg kan forsikre Stortinget om at regjeringen er opptatt av kunstig intelligens, både de mulighetene teknologien gir, og hvordan vi skal skape trygge rammer for utvikling og bruk. Det har vi heldigvis i stor grad i de lovene vi allerede har. Det viser en gjennomgang av lovverket vårt som er gjort. Vi må huske på at ingen teknologi er bare bra eller bare dårlig. Det er hvordan vi bruker den som avgjør akkurat det, og hvilke prinsipper vi legger til grunn. Det som var forbudt før kunstig intelligens, det er også forbudt etter kunstig intelligens. President, regjeringen er ambisiøs når det gjelder kunstig intelligens. Vi har opprettet et nytt departement, vi skal lansere en digitaliseringsstrategi og en strategi for EU-programmet Digital. Vi har bevilget 1 milliard kroner ekstra til forskning og sikret finansiering av innovasjonshubene Nemonor og Ocean Police. President, jeg mener det er et stort potensial for norsk næringsliv og offentlig sektor dersom man klarer å utnytte mulighetene som ligger i kunstig intelligens. Jeg mener likevel det er viktig at vi rammer inn bruken nettopp sånn at den skjer på våre premisser. Jeg føler meg trygg på at vi er på rett spor. Takk.
Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Birgit Oline Kjerstad. Kjerstad, vær så god. President, i statsråden sitt innlegg så sier jeg at det som var ulovlig før AI, det skal være ulovlig etterpå. Og her er vi allerede ved sakens kjerne og litt av problemstillingene. For etter DSM-direktivet skal rettighetshavere til kunst og litteratur og så videre kunne reservere seg mot at tech-selskapet utfører såkalt scrapping, altså innsamling av data bredt til sine språkmodeller. Tono forvalter opphavsretten, men filene er en annen plass, og det de sier er at det er umulig i dag i praksis å reservere seg mot scrapping for kunstnere, frilansere og andre som merker alvorlig fall i inntektsmulighetene som er følge av, av innføring av kunstig intelligens. Ja, president, la meg først ta tak i det første representanten sier om at det som var ulovlig før KI er ulovlig etterpå også. Ønsker man å svindle noen, så er det like ulovlig om man gjør det på gata, eller om man bruker kunstig intelligens til å gjøre det. Sånn at kunstig intelligens har ingen egen vilje, det er hvordan man som bruker bak kunstig intelligensen bruker den. Og så er det riktig som man sier, altså Kultur- og likestillingsdepartementet har nylig sendt EU sitt digitalmarkedsdirektiv på høring, som kikker på det både med opphavsrett og databehandling, og det tror jeg er høringsfrist i dag, hvis jeg ikke husker helt feil. Og Nasjonalbiblioteket er også bedt på å se på en del av de problemstillingene som her blir nevnt, og jeg ser frem til de vurderingene som blir gjort, og tolkningene som også blir gjort på det. Neste replikant er Tobias Drevland Lund. Lund, vær så god. Ja, president, jeg vil i likhet med statsråden glede meg over at vi får mange muligheter til å diskutere kunstig intelligens i denne salen fremover. Et av forslagene som vi stiller her i dag, det går ut på å utarbeide nasjonale retningslinjer for bruk av kunstig intelligens i skolen. Og nå har jo regjeringen varslet, og veldig bra, mener jeg, at man kommer med nasjonale retningslinjer for mobilbruk. Og jeg lurer litt på hva statsråden tenker om eventuelle nasjonale retningslinjer når det kommer til bruk av KI i skolen, president. Statsråd Tung. Takk, president. Jeg skal nok overlate til kunnskapsministeren å gå i detalj på det, men når det er sagt, så er det allerede utviklet kompetansepakker for hvordan man skal bruke kunstig intelligens i skolen, og det er ingen tvil om at teknologien utfordrer skolen på mange måter som vi kjenner den i dag. Altså, det utfordrer vurderingsformene vi har. Vi ser nå at man er ganske tydelig på at kunstig, altså verktøy, KI-verktøy til bruk under eksamen, det er ikke lov, fordi vi vet at det utfordrer vurderingsformen. Og ulike skoleeiere prøver seg nå litt fram med å se. Vi kjenner jo til Oslo som har laget sine retningslinjer. Så dette er et arbeid som kunnskapsministeren følger veldig tett. Når det er sagt, så mener jeg også at kunstig intelligens i skolen gir noen store muligheter for tilpasset opplæring, som man også kan se på muligheten for å ta i bruk. Ingen flere har bedt om replikker. Replikkordskiftet omme. Vi går tilbake til den ordinære tallisten. Margret Hagerup fra Høyre neste. Deretter Birgit Oline Kjerstad. Hagerup, vær så god. President, trenger vi kunstig intelligens, eller KI, spurte jeg ChatGPT. Svaret var at i sum så kan KI være et kraftig verktøy for samfunnsutvikling, men nødvendigheten av det avhenger av hvordan det utvikles, implementeres og reguleres for å sikre at det gir mer nytte enn skade. Så enkelt kan det sies. Og økt digitalisering og bruk av KI i offentlig sektor er ikke et mål i seg selv, men en forutsetning for et forenklet, fornyet og forbedret offentlig sektor. Og kunstig intelligens brukes allerede i hundrevis av prosjekter i offentlig sektor i dag, og det gir oss raskere og mer presise diagnoser i helsevesenet, samtidig som det frigjør høyt etterspurt arbeidskraft. Mange, meg inkludert, synes det er vanskelig å sette fingeren på hva KI egentlig handler om. Det oppleves som nytt, fremmed og kanskje litt skummelt, selv om uttrykket har eksistert siden 50-tallet. Og vi omgir oss med det i det daglige, kanskje mer enn vi tror.
Når vi skal ta bussen og ser i appen hvor tid det er mye trafikk, eller når mailen vår kommer med hyggelige forslag til svar. Da NHO la frem sitt kompetansebarometer, kom det frem at bedriftene hadde store forventninger til KI, med en lav grad av implementering. Og 68% melder om at de mangler kompetanse for å gjøre nettopp dette. Da kan vi ikke samtidig trekke stikkontakten ut av klasserommet, fjerne nettilgangen og forby det vi ikke liker eller kanskje frykter. På samme måte som vi slipper ungene ut i trafikkbildet før de kan alle trafikkreglene, må vi også slippe ungene til i teknologiens verden. Digital dømmekraft kom inn som en viktig del av de nye fagplanene i 2020, og KI vil stille strengere krav til kildekritikk. Både foreldre og lærere må snakke med ungene om hvordan teknologien påvirker oss, og hvordan vi tar aktive grep for å ikke la den styre oss. Vi trenger normer for hvordan vi tar i bruk ny teknologi. KI har en plass i skolen, men Høyre mener det trengs nasjonale retningslinjer, slik at det brukes på en fornuftig måte, med et kritisk blikk, når det fremmer læring. Vi må sikre lærerne faglig autonomi, samtidig som vi investerer i at lærerne får den kompetansen de trenger, og at de har et reelt valg i valg av læremiddel. Vi vet ikke hva fremtidens teknologi vil legge til rette for av muligheter, men vi vet at både offentlig sektor og privat næringsliv trenger et rammeverk for å benytte seg av teknologien. Og skal vi lykkes, så er det ikke menneskene som må sette rammene for teknologiutviklingen, eller det var rettere sagt, det er menneskene som må sette rammene for teknologiutviklingen, og ikke omvendt. Da er det behov for regulering og tilsyn, men også internasjonalt samarbeid og utvikling av både kompetanse og infrastruktur. Høyre har derfor lansert vår anbefaling for videre arbeid med kunstig intelligens, og jeg er glad for at Høyre her er med og viser vei. Jeg traff en lærer som spurte meg, skal KI i skolen være et orakel eller hjelpemiddel? Og hun sa at KI i skolen skal være et hjelpemiddel som styrker læringsarbeidet og hjelper elevene å mestre i mengden av kunnskap som det er tilgjengelig. Men det krever en klar strategi og god bruk, og jeg er enig med henne, det må være et godt hjelpemiddel. Neste er Birgit Oline Kjøster fra SV. Kjøster, vær så god. President, i fjor var jeg på Paradoxmuseum. Der er en installasjon der en gjeng over bru i en sylinder med svart stripemønster går rundt brua. Det gikk bare sekund fra jeg gikk inn på brua til synsinntrykket overbeviste meg om at det var jeg som gikk rundt og ikke sylinderen. Jeg gikk ut igjen og konsentrerte meg alltid greide for å holde på min egen virkelighet. Men når jeg gikk inn på brua, så var det helt umulig. Denne opplevelsen fortalte meg at det som vi står overfor er ekstremt sterk teknologi med stort potensiale på både godt og vondt. Og det illustrerer noe av utfordringen med AI-teknologien og den digitale virkeligheten den skaper, som i verste fall kan lede oss bort fra det faktiske realiteten i samfunnet. Det skumleste med AI-genererte falske nyheter er at de kan sette fyr på store folkemasser og true selve demokratiet gjennom påvirkning av valg og maktfordeling. I hendene på kriminelle og totalitære krefter som ønsker å destabilisere samfunnet, kan det bli ganske farlig. Programvarene som de store tech-gigantene har utviklet er generelle og kraftige. Det som er nytt er at de har blitt selvlærende, kreative som oss mennesker. De kan finne på ting, og de er enkle å bruke. Vi går fra datamaskiner som kunne samle inn og organisere informasjon til datamaskiner som genererer kunnskap, analyserer og kan komme med forslag til løsninger. Dette kan være veldig nyttig, men det er også potensialet for å fortrenge mennesker fra jobba og overføre samfunnet sine økonomiske interesser og kontrollen på språk og samfunnsutvikling til tech-gigantene. For i begynnelsen var ordet. Dette handler veldig mye om språk og språkmodeller. Så å satse på norske og nordiske språkmodeller nå er svært viktig. AI har potensial til å forandre samfunnet mer enn mange forstår, på godt og vondt. Derfor er det ekstremt viktig at demokratiske land agerer og møter utfordringer for denne teknologien aktivt og gir den til en tjener for folket og ikke en herre. President, KI er ikke bedre enn det vi putter inn. Skrap inn er skrap ut. I begeistring over ny teknologi må vi forstå vår tid og bruke tid og ressurser på å sjekke dødvinkelen, så vi ikke krasjer på vei inn på
på KI-veien. Men det er heller ikke et valg å bli stående i veikrysset. Tvert imot. Derfor er jeg grunnleggende tilhenger av å ta dette steg for steg i tråd med det vi hanterer. Hantering av enorme datamengder vil kreve stor energi, og vi trenger å gjøre ringvirkningsanalyse, prioritere hva vi satser på og ikke, for å styre dette i en bærekraftig retning. President, SV har også fremmet et dokument 8-forslag om konsesjonssystem for datasenter som er til handsamling. Ingen flere har tegnet seg, og debatten i sak 5 er omme. Sak 6. Innstilling fra Arbeids- og sosialkomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Mimir Kristiansson, Sofie Marhaug, Tobias Drevland Lund og Geir Jørgensen om å forlenge permitteringsperioden og holde byggeaktiviteten oppe for å beholde fagarbeidere i byggenæringen. Innstilling 221 S 2023-2024, jamfør dokument 859 S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter til hver partigruppe, 3 minutter til medlemmer av regjeringen. Videre vil det innenfor den fordelte taletid bli gitt anledning til et replikkordskifte på inntil 6 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen. Og de som måtte tegne seg på talelisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er Per Olof Lundteigen fra Senterpartiet, som er sakens ordfører. Lundteigen, vær så god. Saken gjelder to forslag fra Rødt, og jeg vil takke for godt samarbeid i komiteen. Komiteen har en felles virkelighetsforståelse om at konjunktursituasjonen innenfor byggesektoren er svært alvorlig for de mange bedriftene og ansatte. Det er en radikal nedgang i boligbygging og boligrehabilitering, samt bygging av hytter. Det fører til at tilgangen av moderne boliger blir alt for lav over nærmest hele landet. Dette sett i forhold til et nødvendig rehabiliterings- og utbyggingsbehov. Årsakene er flere, men sterk kostnadsvekst som følge av blant annet økte strømpriser og en høy økning i styringsrenta på 4,5% siden 2020 har en dramatisk aktivitetsdempende effekt, president. Samfunnsøkonomisk så er det viktig med politisk lederskap for å dempe konjunktursvingningene, for dermed å bidra til å stabilisere behovet for faglært arbeidskraft. Det er et samfunnsøkonomisk tap dersom arbeidsvillig faglært ungdom som har satsa innen ulike byggfag ser seg nødt til å bli omskolert, president. Komiteen er enig i at de faste direkte ansettelser skal være hovedregelen i norsk arbeidsliv, og derfor er det veldig også gledelig at vi har et felles enstemmig komitéforslag, sitat om at regjeringen innen framleggelsen av RNB 2024 gjør en analyse av utviklingen i byggebransjen for å kartlegge hvilke tiltak som kan være nødvendige for å øke aktiviteten i næringen, sitat slutt. Senterpartiet og Arbeiderpartiet går ikke inn for særlige permitteringsregler for utvalgte næringer. Det har vi ikke hatt for andre enn fiskeindustrien, og det vil være tilnærmet umulig å avgrense tiltak til byggenæringen. En næring som består av bedrifter med svært mange typer fagfolk som utfører jobben, samt en leverandørindustri og en servicenæring som produserer og formidler produkter fra industri til håndverker. Derimot ser Senterpartiet og Arbeiderpartiets medlemmer i komiteen stort behov for å sette inn økonomiske stimulerende virkemidler for å få økt aktivitet i byggebransjen. I tillegg til eksisterende tiltak, gjennom økte bevilgninger til Husbanken og Enova i 2024, peker vi på stort behov for opprusting av eldre boliger som ikke tilfredsstiller framtidens krav til energisparing, samt stort behov for utleieboliger, spesielt i distriktene, for å dekke behovet for arbeidsfolk som vurderer å flytte til kommunen, samt til integrering av flyktninger. Hele komiteen, unntatt Høyre og Fremskrittspartiet, ber regjeringen om å vurdere nærmere Bygghåndverk Norge sitt forslag om momsfritak for husholdninger, altså ikke næringsvirksomhet, på inntil 1 million kroner per bolig for investering i energisparetiltak i 2024 og 2025. Denne rehabiliteringen skal gjelde boliger bygd før teknisk forskrift i 2007, altså iverksatt 1. februar 2007, president. Neste er Per Vidar Kjølmoen fra Arbeiderpartiet, deretter Anna Molberg. Kjølmoen, vær så god. President, signalene fra byggenæringen er urovekkende. Folk kan bli permitterte, folk kan miste jobben,
Husbyggingen kan stoppe opp, og husprisene kan presses opp. Forslagsstillerne ønsker å øke permitteringsperioden. Og ja, det kan hende at det blir nødvendig å gjøre noe med det. Men målet, president, må aldri bli at folk skal være permittert. Målet må aldri være at folk skal gå hjem i stedet for å være i arbeid. Målet må aldri være at folk skal leve på 62,4% av normal inntekt. President, for Arbeiderpartiet er målet å holde folk i jobb. Permitteringen skal aldri være plan A. Permitteringen må være plan B. Derfor har Arbeiderpartiet og Senterpartiet allerede satt verk tiltak for å holde folk i jobb i byggenæringen. Nå gjenreises Husbanken. Neste år er lånerammen økt til nesten 30 milliarder kroner. Det vil være viktig for å skape aktivitet rundt om i hele Norge. Videre gis Enova både mandat og økonomiske muskler til å skape mer energivennlige bygg. Og i dag lanserer Arbeiderpartiet og Senterpartiet en egen boligmelding for å gjøre det enklere, raskere og billigere å bygge boliger i Norge. Og om det blir nødvendig, president, så vil Arbeiderpartiet og Senterpartiet sette i verk enda flere tiltak for å holde folk i jobb i byggenæringen. Klassisk sosialdemokratisk motkonjunkturpolitikk. Vi har fått mange gode forslag fra næringen, både i forbindelse med behandling av dette representantforslaget og i egne møter. Vi vurderer dem alle, og vi vil gjøre mer om situasjonen krever det. Og kanskje blir det også nødvendig å øke permitteringsperioden, tross at den generelle arbeidsledigheten er lav, og at andre deler av næringslivet går godt. Men plan A for Arbeiderpartiet er, og vil alltid være, å holde folk i arbeid, framfor å gå hjemme på dagpenger med 62,4% lønn. Takk. Neste er Anna Molberg fra Høyre. Molberg, vær så god. Takk, president. Det er ingen tvil om at aktiviteten i byggenæringen er på vei ned fra et høyt nivå med kraftig vekst de siste årene. Og særlig så har salg og igangsetting av nye boliger falt markert de siste årene. Vi ser også at sysselsettingen i næringen har gått noe ned, samtidig er den betydelig høyere enn før pandemien. Bygg og anlegg er en veldig konjunkturfølsom utsatt bransje som opplever større svingninger i aktiviteten enn mange andre næringer. Vi vet av erfaring fra tidligere at byggenæringen i stor grad evner å tilpasse seg endringer i etterspørselen. Så for å være litt optimistisk, president, så er det all grunn til å tro at boligbyggingen raskt kan ta seg opp igjen når utviklingen snur. Byggenæringen er også i all hovedsak lånefinansiert, og dermed veldig utsatt når renten går opp. Det er også derfor vi må være forsiktige med å innføre tiltak i næringen som kan være inflasjonsdrivende. Nå ser vi tegn til at prisveksten går ned, og vi kan kanskje håpe på det første rentekuttet mot høsten. Dette vil bety mye for byggenæringen. Når det kommer til permitteringsreglene, så er hele poenget med regelverket at bedriftene skal kunne holde på arbeidskraft en stund og avlastes egne lønnskostnader i en periode. Vi har likevel en grense for hvor lenge permitteringsperioden skal vare, rett og slett for å ikke konservere arbeidskraft på et sted for lenge. Dette er grunnen til at Høyre ikke ønsker å forlenge permitteringsperioden slik forslagsstillerne ønsker, rett og slett fordi det ikke er hensiktsmessig å holde for lenge på arbeidskraft når det ellers mangler arbeidskraft i samfunnet. Vi har samtidig stor forståelse for vanskelighetene byggenæringen står i. Og da må vi finne tiltak som fungerer, og som ikke konserverer arbeidskraft, og som ikke bidrar til å øke inflasjonen. Derfor har Høyre foreslått at regjeringen nå innen fremleggelsen av revidert nasjonalbudsjett i mai gjør en analyse av byggebransjen for å finne hvilke tiltak som kan være nødvendige for å øke aktiviteten i næringen. Dette forslaget har en samlet komité stilt seg bak, og det er veldig gledelig, president. Regjeringen får nå en tydelig beskjed fra Stortinget om å finne tiltakene som passer best. Og til slutt, president, vil jeg bemerke at partiene på venstresiden i komiteen har skrevet en merknad der de ber regjeringen vurdere MVA-fritak for husholdninger for investeringer i energisparetiltak. I svarbrev fra Finansdepartementet, som kom i går kveld, skriver finansministeren at han advarer mot å uthule merverdiavgiften, at hensynet til et enkelt system
tilsier en felles sats for alle, i tillegg til at det kan være i strid med EØS-regelverket. Så president, da er det bare å forvente at regjeringspartiene finner andre mulige tiltak nå som flertallsforslaget fra Høyre skal følges opp. Jeg tar med dette opp Høyres forslag. Da er neste Gisle Meininger Saugland fra FRP, deretter fra de andre Øvstegård. Saugland, vær så god. Takk, president. Selv om den økonomiske situasjonen i Norge stort sett er god, og de fleste bransjer og næringer går godt, så ser vi blant annet at byggenæringen sliter. Mange bedrifter sier opp eller permitterer, og boligbyggingen er lav. Regjeringen har også tidligere satt fotkrok på næringer med å strupe tilgangen på innleid arbeidskraft fra bemanningsforetak, og man setter til stadig nye klima- og miljøtiltak på næringer for å kunne vise et grønt ansikt utad. Byggenæringen har adressert mange av de problemene de står i, og har sagt at de ønsker hjelp fordi aktiviteten er lav, og den vil også bli enda lavere dersom regjeringen til stadighet sier at de vil stramme inn på for eksempel store samferdselsprosjekter som for byggenæringen er viktig at igangsettes, fordi det bidrar til aktivitet, ikke bare i noen steder i landet, men det skal bygges infrastruktur over hele landet, og det bidrar også til at lokalt næringsliv i regionen hvor det bygges får oppdrag. For å ikke snakke om den samfunnsgevinsten som innbyggere får med redusert reisetid. Det og flere tiltak må vurderes igangsettes raskt, og vi ser at regjeringen, som vanlig, sier at de følger situasjonen nøye, som nærmest har blitt et mantra fra regjeringen når man ikke har lyst å gjøre noe. Men for Fremskrittspartiet er det viktig at det ikke bare blir prat, men at vi faktisk får i gang tiltak som opprettholder aktiviteten. Og med det så vil jeg ta opp de forslag som Fremskrittspartiet står bak. Takk. Takk for det. Da er de forslagene tatt opp, og neste på talerlista er Freddy André Øvstegård. Øvstegård, vær så god. Takk for det, president. Det er en påbegynnende krise i byggenæringen. Det er lite jobb på grunn av den aggressive rentepolitikken. Arbeidsløsheten i næringen den øker. Byggenæringen er allerede i konkurstoppen, og 60 000 årsverk kan forsvinne. Det handler både om bygg og anlegg direkte, men også om den viktige industrien som leverer til de her byggeprosjektene rundt omkring i landet. Men president, selv om vi nå står i en dipp i etterspørselen, så kommer vi jo til å trenge de her arbeidsfolka og kompetansen videre. Vi kommer til å trenge disse bedriftene og industrien rundt til å bygge landet i fortsettelsen. Det er hverken riktig eller nødvendig å ofre de her arbeidsplassene. Men det blir resultatet, president, om det ikke tas grep for å avbøte denne krisen i tide. Derfor er vi med på flere forslag for å gjøre akkurat det. Så må jeg også si, president, at vi har også delvis levert allerede når vi i forhandlinger for statsbudsjettet som gjelder nå fikk økt låneramma til Husbanken med 5 milliarder kroner, så bidrar det positivt inn. Men likevel, president, så trengs det mer. Både fagorganisasjonene og bedriftene selv peker på at en økt dagpengeperiode vil gjøre at bedriftene kan holde på ansatte lengre. Permitterte bør kunne delta i kompetansetiltak fra start, og vi kan sette i gang flere, for eksempel vedlikeholdsprosjekter og lignende fra det offentlige, president. De forslagene får dessverre ikke flertall i dag, men hele komiteen støtter i hvert fall at regjeringen innen fremleggelsen av revidert budsjett må gjøre en analyse av utviklingen i byggebransjen for å kartlegge hvilke tiltak som kan være nødvendige for å øke aktiviteten i næringen. SV forventer at det følges opp med handling.
Og så, president, til Sjølmoen fra Arbeiderpartiet sitt innlegg, så tror jeg vel vi alle er enige om at det beste og viktigste er å holde folk i arbeid, og derfor fremmes det også forslag om å stimulere til akkurat det. Men dersom vi går over til plan B, president, så er det lurt å ha den planen. For hvis ikke, så kommer vi på plan C. Og plan C for disse folk er arbeidsløshet. Og det er resultatet hvis vi for eksempel ikke har gode nok permitteringsordninger når folk møter manglende arbeid for få oppdrag til byggenæringen. Så vi er nødt til å tenke på begge deler, og det gjør vi i disse forslagene. Så med det tar jeg opp de forslagene som SV er en del av. Takk. Da har SV-representanten tatt opp de forslagene. Neste er Marie Sneve Martinussen. Martinussen, vær så god. Takk, president. Folk som går på jobb hver dag er de som bygger landet, og så er det noen som helt konkret bygger landet, og det er alle bygningsarbeiderne. De siste årenes sjokkartet renteøkning har helt forutsigbart og i tråd med økonomiske teorier ført til en stans i byggeaktiviteten og en pågående krise i byggebransjen. Det er bestandig de arbeidsfolkene som er først ut døren arbeidsledigheten øker i Norge. Og tall fra NHO viser at denne krisen kan faktisk bli mer alvorlig enn den vi hadde på 90-tallet. Jeg husker ikke det sånn utrolig godt, for jeg var litt for ung akkurat da. Men jeg husker konsekvensene av den krisen, for den baler vi egentlig med fortsatt en dag i dag. Den opprydningen som man er i gang med i arbeidslivspolitikken med forbud mot innleie for eksempel, er en opprydding av krisen i byggebransjen på 90-tallet, fordi når fagfolkene forsvant ut av yrket og ikke kom tilbake til byggebransjen, så ble det da andre som måtte inn i stedet for, kombinert med en sosial dumping. Så det å unngå en sånn krise på nytt er faktisk veldig, veldig viktig for samfunnet og for den enkelte. Og derfor så har Rødt lagt frem et representantforslag om blant annet å få satt i gang aktivitet i byggebransjen, og vi må også ta inn over oss at de siste 2-3 månedene så har tallene blitt verre for hver eneste uke som går. Og derfor så er jeg veldig glad for at alle partiene på Stortinget nå i dag kommer til å vite at regjeringen må komme med en oversikt til Stortinget om hvordan tiltak som kan settes i gang. Og det er jeg veldig glad for at man kan være enige om på samme måte som både LO og NHO har stått bak det kravet tidligere. Og i tillegg så ønsker jo Rødt å øke permitteringslengden. Og det er jo ikke fordi vi liker å konservere arbeidsfolk, hverken på boks eller sylteglass, men fordi vi trenger de her arbeidsfolkene. Det er jo ikke snakk om telegrafister i møte med liksom, moderne teleteknologi. Det er snakk om tømrere, rørleggere vi kommer til å trenge om 1 år og om 2 år. Og da trenger vi faktisk at de ikke omskolerer seg og blir noe helt annet, bare fordi vi har en for så vidt selvforskyldt stopp i byggebransjen. Derfor så foreslår Rødt å øke permitteringslengden, og jeg tolker svaret fra statsråden dit hen at det ikke er noe man avviser, men noe man skal følge med på og vurdere i fremover. Der mener jeg det er allerede alvorlig når vi har 10 000 arbeidssøkere innenfor byggeanlegg den dag i dag, for det er ikke noe som kan skje. Det er noe som skjer akkurat nå, og som arbeidsfolk står oppi akkurat nå. Å øke permitteringslengden er også et krav som kommer fra både arbeidsgiver og arbeidstakersida, som jeg da håper at også andre partier lytter på fremover. Så med det tar jeg opp Rødt sine forslag i saken. Takk, da er de forslagene tatt opp. Ola Elvestuen fra Venstre, neste taler. Elvestuen, vær så god. President, det er en krise i byggebransjen. Og først vil jeg si at Venstre vil stemme for forslag 5 og 6, og vil også stemme selvfølgelig for innstillingen. Det viktigste vi jo gjør i denne situasjonen, som har sagt, den er en større bråstopp. Kanskje vi får håpe den ikke er så ille og varer så lenge som den var på begynnelsen av 90-tallet, for de av oss som husker den. For da var det virkelig, virkelig en bråstopp. Men det viktigste vi gjør er jo å drive fram de byggeprosjektene som vi kan, der vi uansett vet at vi har behov for å gjøre det. Som det ligger i forslag 5, så er det selvfølgelig med vedlikehold, rehabilitering, nybygging innenfor det offentlige.
og da på alle nivåer, både staten men også kommunene har både et ansvar, men også en mulighet til å gjøre dette i den situasjonen som vi er her. Og vi var jo bare i en litt tidligere debatt i dag, så diskuterte vi jo de enorme investeringsbehovene vi har innenfor vann og avløp, som virkelig ligger her, og som vi vet vi trenger å gjøre. Så fra venstre side vil jeg også påpeke at det er viktig at vi nå, at vi vedtar de direktivene vi henger etter med i EU, blant annet bygningsdirektivet, som også vil stille strengere krav, som vil også føre til aktivitet. Og vi vet at vi er også en, vi trenger også å både bygge mer fornybar energi, men vi trenger også energiøkonomisering. Og der også er jo nettopp en ny rapport som viser at det er mulig å få på plass da 10 terawattimer spart innen 2030, men det krever store støttebeløp. Så selv om hver av disse ikke er nok for å dra i gang en aktivitet, så er det likevel mange tiltak som vil kunne være med på å avhjelpe situasjonen. For eksempel, bare som ment, er det inn mot Enova, så bør regjeringen få på plass en tilleggsavtale som gjør at du ikke bare gir støtte opp mot det som er markedsintroduksjon eller ny teknologi. Det vi trenger nå er større volym, og vi trenger det raskere, så den bestillingen og den avtalen, den trenger å knyttes opp mot de målene som Stortinget har satt. Blant annet det med 10 terawattimer energiøkonomisering i eksisterende bebyggelse. Takk for det. Da er neste statsråd Brenna. Brenna, vær så god. President, bygge- og anleggsnæringen er vår største fastlandsnæring og er til stede over hele landet. De som jobber i næringen, fra de gode ingeniørene til de dyktige fagarbeiderne, gjør en enormt viktig jobb hver eneste dag med å bokstavlig talt bygge landet vårt. De bygger nødvendige boliger, sykehjem, skoler, sykehus, næringsbygg, veier, jernbane og veldig mye mer. Vi opplever nå en nedgang i denne næringen. Etter første kvartal i fjor har utviklingen vært svak. Den svake utviklingen kommer etter en forutgående og lang periode med veldig sterk vekst og høy aktivitet. Sysselsettingen i næringen er fortsatt likevel høyt. I fjerde kvartal i fjor var det flere sysselsatte i næringen enn det var på samme tid et år tidligere, og flere enn det var i forkant av koronapandemien. Likevel har jeg stor forståelse for at byggenæringen er bekymret, og jeg forstår også at bekymringen blir ytterligere forsterket når næringen selv sier at prognosene fremover viser en mer alvorlig situasjon enn det som har kommet frem tidligere. President, komiteen har behandlet representantforslag 859S. I forslaget bes det om at permitteringsperioden forlenges for bygg- og anleggsbransjen og for eventuelt andre konjunkturutsatte næringer. Videre bes det om at regjeringen legger frem forslag som kan sikre at aktiviteten i byggebransjen opprettholdes. I komiteens tilrådning, som ble fremmet av en samlet komité, bes regjeringen innen fremleggelsen av revidert nasjonalbudsjett gjøre en analyse av utviklingen i byggebransjen for å se hvilke tiltak som kan være nødvendige for å øke aktiviteten i næringen. President, nedgangen vi ser i næringen vil forhåpentligvis ta seg opp igjen. Utsiktene for norsk økonomi fremover vil gi oss grunn til forsiktig optimisme. I mitt svar til komiteen i januar understreket jeg at vi følger situasjonen i bygg og anlegg nøye. Det har vi også gjort, blant annet gjennom en rekke møter og innspill fra bransjen selv. Jeg viste videre til konkrete og avhjelpende tiltak i 2024-budsjettet med økning til Husbanken og til Enova. Jeg er helt sikker på, president, at engasjementet for at vi får bygd nok boliger i dette landet vil fortsette, både her i Stortinget og også i regjeringen. Derfor har jeg sagt at vi også i det videre vil vurdere om det er behov for nye tiltak i forbindelse med RNB. Det står ved lag. Vi vil følge både opp komiteens tilrådning og følge situasjonen i næringen tett og komme tilbake med en helhetlig vurdering i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett. Takk for det. Da åpnes det for replikkordskifte. Og første replikant er Freddy André Øvstegård. Øvstegård, vær så god. Ja, takk for det, president. Fellesforbundet skriver i sitt høringssvar, og de sier det godt, så jeg skal sitere, at de er, citat, svært bekymret for situasjonen i byggenæringen, som nå står alene om å ta støyten for nedkjøling av norsk økonomi i en periode med renteøkninger og høy inflasjon.
Bransjen er preget av mange store prosjekter, og derfor en forsinkelse i konjunktursvingninger, men vi ser nå at tilgangen på nye prosjekter stopper opp og antall konkurser øker. Mange arbeidsgivere ser ingen bedring innenfor de 26 ukene de kan permittere, og velger derfor å gå rett til oppsigelser. Vi står nå i fare for å miste en ny generasjon med bygningsarbeidere, og vi må handle nå for å begrense skadevirkningene. Sitat slutt, president. Deler arbeidsministeren den virkelighetsbeskrivelsen som da tillitsvalgte i Fellesforbundet melder inn til komiteen, og mener regjeringen i så fall at det er rimelig at det er arbeidsfolk i byggenæringen som på denne måten tar støyten for nedkjølingen i norsk økonomi? President, at vi må handle nå for å bidra til å holde aktiviteten i økonomien oppe, det er jeg enig i. Det har jo representantens eget parti også vært med å bidra til gjennom for eksempel forrige statsbudsjett og andre beslutninger vi har tatt som handler om å for eksempel få på lufta offentlige investeringer som gjør at vi holder aktiviteten oppe, særlig innenfor anleggsbransjen. Så forstår jeg veldig godt både tillitsvalgtes bekymring, men også de som er eiere, arbeidsgivere og driver i bransjen. Det er krevende å drive i en konjunkturutsatt bransje. Det får store utslag når markedet går opp og ned, og spesielt når det er høy rente for første gang på veldig mange år, og folk blir mer forsiktige med investeringene sine. Så er det jo lysning fremover, får vi håpe og tro, og håpe også at aktiviteten i byggebransjen tar seg opp igjen. Vi er helt enige om, president, at vi trenger alle de dyktige fagfolka vi har i denne bransjen, og jeg har stor tro på at de skal vi klare å holde på i fortsettelsen, fordi vi kommer til å trenge steder å bo, vi kommer til å trenge sykehus, vi kommer til å trenge omlegging til andre typer energikilder, og vi kommer til å trenge store investeringer i Norge også i tiden som kommer. Svaret og helt enig med statsråden i viktigheten av å stimulere til fortsatt byggeprosjekter. Og også glad for at statsråden sier det er viktig å beholde de her arbeidsfolka, fordi vi kommer til å trenge denne kompetansen videre. Jeg vil spørre videre om det, president, fordi statsråden skriver derimot i svaret sitt til komiteen at, jeg siterer, muligheten til å permittere støtter opp om regjeringens ambisjoner om at faste ansettelser skal være hovedreglene i arbeidslivet. Bra, men så skriver hun også, samtidig må permitteringsregelverket ikke bidra til å binde opp arbeidskraft, eller konservering, som en representant fra Høyre kalte det tidligere i dag. Og da ble jeg litt i stuss når presidenten svarer det ene her, når statsråden, president, svarer det ene til meg nå, men samtidig skriver dette. Mener statsråden at vi står i fare for å binde opp arbeidskraft i byggenæringen nå? Det er vel ikke det som er problemet ifølge de som står i dette akkurat nå, president. Jeg kan bare bekrefte at presidenten blander seg ikke inn i debatten. Statsråden, vær så god. Nå ble jeg visst ikke selv president. President, permitteringsregelverket vårt og inntektssikringsordninga gjennom permitteringsreglene er jo nettopp det, en inntektssikringsordning. Den skal jo sikre den enkelte trygghet i en situasjon der du for eksempel jobber i en konjunkturutsatt bransje hvor det er midlertidig lavkonjunktur. I Norge er det lav ledighet nå. Vi har høy sysselsetting. Det er historisk mange som går på jobb i dette landet hver eneste dag, og det betyr jo at det er en vurdering hele tiden. Er det noe behov for tiltak på permitteringsregelverkssida for å sikre inntektene til folk i en situasjon der man mister jobben? Eller er arbeidsmarkedet i stand til å absorbere de som går arbeidsledige eller mister jobben i en gitt bransje? Jeg er, president, helt sikker på at de som er utdannet håndverkere og jobber som håndverkere har et ønske om å jobbe som håndverkere, men vi kan ikke endre permitteringsreglene ved at det er krevende i bare én bransje. Det er en helhetlig vurdering. Og jeg er helt sikker på, som komiteen også er enig i, at dette må vi fortsette å vurdere fremover. Det ser lysere ut, men jeg tar ingenting for gitt, og derfor sier jeg jo helt tydelig at vi kommer til å vurdere dette og så videre for å sørge for at folk har en inntektssikring. Da er neste replikant Marie Sneve Martinussen. Martinussen, vær så god. Takk, president. Jeg benytter anledningen når statsråden er i Stortinget til å viderebringe bekymringer da, fra tillitsvalgte som vi i Rødt snakker om, som opplever at bedrifter går rett til oppsigelse i stedet for via permittering. Og det her er jo fordi når man sitter konkret med regnestykket, så er det en ekstra kostnad og risiko for bedriftene å permittere enn å gå til oppsigelse hvis man ikke tror at de jobbene kommer da innen 26 uker. Og det var jo noe vi diskuterte veldig mye under korona, nemlig den på en måte forutsigbarheten bedriftene må ha for
for å ta sånne valg. Og vi har jo nå historisk strenge permitteringsregler. Er jo viktig å understreke at Rødt sitt forslag i innstillingen handler jo ikke om et særtiltak for byggenæringen, men faktisk en ordentlig utvidelse, og at det handler om at vi har gode erfaringer i Norge med at regelverket ikke blir misbrukt, og at det er viktig for oss at selv om det finnes ledige jobber i andre yrker, at de faktisk ikke går til de andre yrkene. Så spørsmålet mitt blir hvordan statsråden ser for seg å følge med, på dette videre, ettersom tryggelig. Jeg er enig i beskrivelsen i at verken er noe tradisjon for å misbruke disse reglene, og jeg er også enig i at nå er de strenge sammenlignet med sånn det har vært tidligere. Det er jo nettopp derfor vi svarer at vi understreker at jeg kommer til å følge med på dette i det videre, fordi dette handler jo ikke bare om situasjonen for byggenæringen, dette handler om situasjonen også i arbeidsmarkedet. Representanten sier at det viktige er at folk ikke forsvinner fra næringen. Vel, jeg vil jo utvide det litt og si at det viktige er at folk ikke forsvinner fra den næringen over tid, men det er jo bedre på kort sikt å ha en jobb et annet sted, president, enn å gå hjemme på permitteringspenger, hvis det er alternativet. Så ser vi jo likevel, og det er derfor jeg er så opptatt av dette, at i stort er ledigheten lav. Det betyr også at en del av de som mister jobb innenfor bygge- og anleggssektoren går til andre jobber. Det er bra, men jeg avviser ikke at vi skal se på om vi skal endre disse reglene fremover, for jeg er enig at vi må bruke permitteringsregelverket der det er riktig, når vi for eksempel får konjunktursvingninger i bransjer som sysselsetter mange mennesker. Martin Jørgensen. Ja, president, jeg er glad for at regjeringen ikke avviser det, og regner også at man har tatt kontakt med både NHO og LO, for det her er jo de ganger man har vurdert permitteringsregelverket før, så har man gode erfaringer med å bruke trepartssamarbeidet, og i hvert fall som Rødt ser det, så har ikke det blitt hverken utnyttet eller misbrukt på noen måte. Og derfor også et felles krav fra begge siden av bordet. Da. Så er det kanskje ikke et spørsmål jeg kommer til å lande på nå, men bare en benytte anledningen til å undersøke, fordi hvis man er bekymret som statsråden da, på at det åpenbart er ekstremt kjipt å gå hjemme på 62% av lønnen sin, så må man jo da bare levere skikkelig solid da, når man nå skal se på tiltak for å holde aktiviteten i gang i byggenæringen. Jeg tror alle partier og Rødt også er enige at det er mye bedre at vi får gjort unna en del oppgaver som står og venter, og at folk får være i jobb, enn at man er permittert. Så det blir jo spørsmålet om hvor hardt man klarer å ta i der, om man faktisk klarer å ikke bare håpe og tro på at det skal snu, men få det til å snu, og det har alle mulige forventninger om at regjeringen klarer. Jeg kan bekrefte at jeg både alene har hatt møter med næringen, men også sammen med næringsministeren har hatt møter, rett og slett fordi dette handler om, som også komiteens felles innstilling viser, egentlig om to innganger til litt samme problemkompleks. Det ene er å inntektssikre den som mister jobben. Der mener jeg det er helt riktig det både komiteen har kommet frem til, og regjeringen også sier veldig tydelig, at vi må følge med på om vi skal endre permitteringsreglene i en situasjon der potensielt flere kan miste jobben i ukene og månedene som kommer. Det er jeg enig i at vi skal gjøre. Den andre delen av dette handler om hvorvidt vi kan få prosjekter som uansett skal iverksettes, iverksatt raskere, og om flere kan være bevisst på at de for eksempel over statsbudsjett eller andre typer bevilgninger også har prosjekter som kan komme i gang og bidra til dette, og nå jo er en situasjon hvor de også kan få tak i arbeidskraft raskere, rett og slett fordi aktiviteten i stort blir lavere. Så dette handler jo både om kommuner, fylker, statens evne og vilje til å sette i gang prosjekter for å holde folk sysselsatt, og trygge de som eventuelt over tid ender opp med å ikke lenger kunne være sysselsatt, og der kommer jeg tilbake til Stortinget gjennom RNB. Da er replikkordskiftet over, og vi går tilbake på den ordinære taltida. Ingen flere har meldt seg, og dermed er debatten i sak 6 over. Vi går til sak 7 på dagens kart. Innstilling fra Arbeids- og sosialkomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Grunde Almeland, Abid Raja, Ingvild Wetrhus Thorsvik, Freddy André Øvstegård, Grete Wold og Kathy Lee om å styrke tolketjenesten. Innstilling 192 S 2023-2024, jf. Dokument 861 S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten sånn. 3 minutter til hver partigruppe og 3 minutter til medlemmer av regjeringen. Videre vil det, innenfor den fordelte taletid, bli gitt anledning til et replikkordskifte på inntil 6 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som måtte tegne seg på talerlista utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er Alexander Stokkebø, som er sakens ordfører. Stokkebø, vær så god. President, som saksordfører vil jeg takke komiteen for godt samarbeid, og takke forslagsstillerne for et viktig initiativ. Tilgang til tolk, det handler om likestilling.
Det handler om å kunne leve gode liv og delta fullverdig i skole, jobb og fritid. Og derfor er tolkesaken så enormt viktig. De senere årene har det vært gjort en rekke grep for å gjøre tjenesten mer brukervennlig og tilgjengelig. Det har vært flere utredninger, både eksternt og internt i NAV og departementet, og rundt 2020 landet man på dagens modell. På nåværende tidspunkt deler Høyre statsråden skepsis til forslag om å flytte tolketjenesten ut av NAV. Å flytte tjenesten mellom etater løser isolert sett ingenting. Men det vil kreve ressurser, trolig mange millioner, som heller burde gått til å skaffe nok tolker. Det er heller ikke klokt av Stortinget å detaljstyre avdelingsstrukturene i NAV. Derfor bør man nå i denne runden heller prioritere å utvikle kvaliteten på tolketjenesten med dagens utgangspunkt, og med tillit til at regjeringen og NAV i samspill finner ut hvilken intern organisering som er klok. President, vi får tilbakemelding om at tjenesten de siste årene har blitt bedre, og den nye appen for tolkebooking er et skritt i riktig retning. Men løsningen kan og bør fortsatt bli mer brukervennlig, for eksempel med å tilgjengeliggjøre en oversikt over når tolk er tilgjengelig, slik at brukerne har en bedre oversikt før de legger inn sin bookingforespørsel. Jeg er glad for at regjeringspartiene i komiteen har gått sammen med Høyre om denne ideen, og jeg håper at statsråden vil undersøke mulighetene her nærmere. For det kunne gjort folks hverdag enklere og mer forutsigbar. President, vi ser en rask teknologisk utvikling i samfunnet, og kunstig intelligens og digitale verktøy gir store muligheter. Ikke for å erstatte, men for å supplere tilbudet om fysiske tolker, slik at vi kan få opp dekningsgraden enda mer. Og når det gjelder spørsmålet om frilanstolker, så ser vi frem til at regjeringen går gjennom modellen for å se på lønns- og arbeidsvilkårene og hvordan kompetanse og erfaring skal honoreres. Så president, Høyre ser frem til samarbeidet videre, og vi skal være konstruktive for å gjøre tolketjenesten mer brukervennlig og tilgjengelig, slik at flere kan få rett tolk til rett tid. Takk. Takk for det. Da er neste Tuva Moflag. Moflag, vær så god. Takk, president. Jeg skal holde det kort, for statsråden har gitt et usedvanlig godt og fyllestgjørende svar til dette forslaget. For Arbeiderpartiet er målet veldig klart. Vi skal ha en brukervennlig tolketjeneste for de som trenger tolken, og vi skal ha gode arbeidsforhold for de som jobber i tjenesten. Det har vært en god utvikling i de årene vi har lagt bak oss, og vi ser at det fortsatt er tiltak som er på trappene som kan forbedre tjenesten ytterligere. Derfor så støtter vi ikke de forslagene som er foreslått her, president. Takk. Takk for det. Da er neste Per Olaf Lundteigen. Lundteigen, vær så god. President, det er utrolig viktig å ha en god kvalitet og en god tilgjengelighet i tolketjenesten, altså en god kvalitet og tilgjengelighet i det møte mellom døve, døvblinde, hørselshemmede og tolkene. Det er utrolig vesentlig i hverdagslivet, sånn at den kan ha en livskvalitet som er mer i tråd med vi oss som ikke har slike utfordringer. Dette er et tema som er drøftet i komiteen over veldig mange år. Det har vært ulike meninger om en skulle satse på fastansatte tolker eller frilanstolker. Det bølget frem og tilbake. Det som nå er mye sentralt, det er hvordan en skal organisere tolketjenesten. Og det går frem av statsrådens brev hva som er prioriteringen der. Samtidig så sier jo statsråden at den ønsker her å utvikle kvaliteten på tolketjenesten med utgangspunkt i NAV.
og at en vil se på da anskaffelsesmodeller for de som er frilanstolker. Og det oppfatter vi sånn at en ser da behovet for å forbedre det, sånn at det blir et bedre samspill mellom de fastansatte og frilanstolkene, sånn at frilanstolkene kan se det som en attraktiv jobb. Og det er også viktig her at en har en kontakt med de organisasjonene som representerer de som trenger tolker. De har veldig mye praktisk kunnskap om hvordan det her skjer i dagliglivet. Og det er det som jeg mener nå om å få økt oppmerksomhet, hvordan det møte mellom den som trenger tolk og tolk fungerer i dagliglivet, og hvordan det blir organisert, sånn at det skal være både en fleksibilitet i det og en plan over det. Og så lenge som jeg, president, har vært med på det her sånn, så føler jeg et behov etter hvert for at den må få nærmere informasjon om hvordan det møte og den organiseringen er i dagliglivet, det samspillet mellom de fastansatte og de freelance-tolkene, for det har vært urimelig mye, hva skal man si, diskusjon omkring det, uten at vi har fått en god løsning som de som trenger tolketjenesten er fornøyd med, og det må vi rettes opp snarest mulig, president. Takk for det. Da er neste Dagfinn Olsen. Olsen, vær så god. President, ja, vi vil også takke forslagsstilleren for å løfte denne problemstillingen, og vi deles helt og fullt deres bekymring. Det er klart at når undersøkelser viser at 3-4 av frilanstolkene vurderer å slutte i yrket, og hvor at lønns- og arbeidsbetingelsene er en vesentlig del av det som gjør at de sitter med slike tanker, så er det viktig også at man adresserer problemet. Det er også årsaken at Fremskrittspartiet har et eget forslag i denne saken, men ellers står inne i innstillingen. I statsråden sitt svarbrev, som representanten fra Arbeiderpartiet kalte det for usett vanlig godt, så skal undertegne fresse til å si sjelden godt svar. Så ligger det noen gode tanker rundt det, og vi har helt og fullt tro på at de grepene som blir satt i verk vil virke, og ser frem til at det begynner å virke på den måten at vi faktisk kan ha en trygg og god tolktjeneste også i fremtiden. Ved dette så regner jeg vårt forslag som fremlagt. Da tok representanten opp forslagene. Da har representanten tatt opp. Det er fint. Det neste på talerlista er Freddy André Øvstegård. Takk for det, president. Det å utvikle språk og en språklig identitet, det er en utrolig viktig og grunnleggende menneskerett. Det å få delta i samfunnet og ytre sin mening, være med i politisk arbeid eller bare være med på sosiale sammenkomster, det er også menneskerettigheter, president. Og tegnspråk, det er et språk, og tegnspråklig er en gruppe mennesker med en viktig status og rettigheter. Tolketjenesten for tegnspråklig skal sikre den deltakelsen i samfunns- og arbeidsliv. Retten til tolkning for døve, døvblinde og hørselshemmede er forankret i FN-konvensjonen om rettighetene til mennesker med nedsatt funksjonsevne. Der er vi forpliktet, president, denne salen her, til å sikre alle borgere tilgang til kommunikasjon. Og den retten er altså støttet opp om av FN-konvensjonen om økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter, som også i sin helhet, president, er tatt inn i vår egen menneskerettighetslov, som også gjør at staten er forpliktet til å bruke alle egnede og tilgjengelige midler for å tilrettelegge for full deltakelse i det økonomiske, sosiale og kulturelle livet, blant annet ved så langt det er mulig å fjerne kommunikasjonshindringer. Fordi det er strengt talt ikke folk, president, som har en nedsatt funksjonsevne, det er samfunnet, menneskeskapte strukturer som skaper funksjonshindre. Og det kan vi gjøre noe med når de hindrene er fjernet eller oversteget gjennom andre samfunnsløsninger, så får folk fungert på lik linje. Derfor er tolketjenesten
et likestillingsverktøy. Men sånn er det dessverre ikke fullt ut i dag, president. Dessverre får ikke tegnspråklige eller døvblinde, hørselshemmede den tolketjenesten de har krav på. Tjenesten er ikke god nok, dessverre. Og særlig frilanstolkene, som gjør en helt nødvendig del av denne tjenesten, blir ikke høyt nok verdsatt. Og derfor har de gått ut i aksjon. Og den aksjonen støtter vi i SV, og derfor har vi fremmet dette forslaget også sammen med representanter fra Venstre. Tegnspråktolker må likestilles med andre språktolker, slik at de får satser tilsvarende sin kompetanse. Honorarene må følge tolkenes kompetanse og erfaring. Så president, har vi god norsk tradisjon for å ha helt reelle høringer om forslaget, hvor vi også har fått en større bredde i denne behandlingen, forbedring av organiseringen av tolketjenesten også. Derfor fremmer vi i komitébehandlingen en bedre versjon av det ene forslaget som handler om akkurat det. Så president, er det noe skuffende at vi ikke får støtte fra flere, at ikke det blir flertall for mer i dag? Men vi skal uansett fortsette jobben for å ivareta folks grunnleggende rettigheter. Den går stadig fremover, og vi får stadig flere med oss. Så tar jeg opp SVs forslag til saken. Da er SVs forslag tatt opp. Neste er Tobias Drevland Lund. Lund, vær så god. Tusen takk for det, president. Vi må styrke tolketjenesten og tolkenes arbeidsvilkår. Og som den ene skriftlige innspillet til denne saken sier fra en anonym person, citat, problemene med døve og døvblindes behov for tolk og ledsager kan løses ved å endre organisering av tolketjenesten. Gode løsninger for honorering av frilanstolker er en viktig del av løsningen. En midlertidig løsning bør komme på plass nå, og som en kuriositet, satsene for å tolke en onsdagskveld, en søndagskveld og julaften er det samme for frilanstolkene per i dag, citat slutt. Og det er jo helt åpenbart at sånn kan vi ikke ha det, president. Og som Fagforbundet sier i sitt skriftlige innspill til denne saken, så er tolk en lovfestet rettighet, og for å rekruttere og beholde tolker må du lønne seg å jobbe som tolk, også i tegnspråk og når du ikke er fast ansatt. Tolkene som jobber frilans i dag møter et klart samfunnsbehov, da hørselshemmede ikke bare har behov for tolk i kontortiden, som vi vet om. Og som Fagforbundet også er inne på i sitt skriftlige innspill, god kvalitet på innbyggerne sine lovfestede rettigheter må belønnes, og tolker i likhet med alle andre yrkesaktive, president, ønsker at deres fagkompetanse og erfaring skal verdsettes i kroner. Derfor er Rødt med på å fremme tre forslag her i dag, sammen med SV, nettopp for å styrke den helt nødvendige tolketjenesten som mange er helt avhengige av. Og da må vi også styrke tolkenes arbeidsvilkår hvis det skal oppnås. Om det viser jeg til de forslag Rødt er en del av. Takk for det. Da har representanten vist de forslagene. Neste er Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president, vi står foran en avgjørende stund for vårt språklige mangfold og for de grunnleggende rettene til døve, døvblinde og hørselshemmede i Norge. Det er vår plikt å sikre disse den samme retten til kommunikasjon, og at dette ikke bare er i teorien, men også er en realitet. Derfor tar vi i dag til ord for rett søkelys mot en tjeneste av største viktighet, tolketjenesten for tegnspråklige. Og det er det det handler om. Dette handler om at det er rettene til døve, døvblinde og hørselshemmede i Norge som skal ivareta. Det er derfor vi trenger tolketjenesten. I lang tid har vi vært vitne til at tilbudet for tolketjenesten ikke har blitt bedre. Brukere av tegnspråkstolk opplever at en tilgjengelighet og fleksibilitet har blitt redusert. Dette er ikke bare en trussel mot deres deltakelse i samfunnsliv og arbeidsliv, det er også en trussel mot selve grunnlaget for vårt inkluderende samfunn og demokrati. Og det er vårt ansvar å sikre at alle borgere kan leve fullverdig liv og delta på alle samfunnsarenaer. Dette inkluderer også å ha tilgang på høykvalitets tolketjenester. For det er det det er, i hvor stor grad kan man delta eller ikke.
Og vi må anerkjenne at dagens organisering under NAV ikke har fungert tilfredsstillende for tegnspråkbrukerne. Og president, fra Venstres side så tar jeg da opp de forslagene vi er med på. Det vil være forslag 3 og 4, og også to løse forslag 5 og 6 fra Sveinung Rotevatn, der vi da går inn for å flytte tolketjenesten ut av NAV hjelpemidler, eller helt ut av NAV, og vi går inn for også å likestille tegnspråktolker med andre språktolker, herunder at frilanstolk får satser tilsvarende sin kompetanse med utgangspunkt i satsene i nasjonalt tolkeregister. Og vi har forpliktet oss gjennom internasjonal konvensjon til å sikre retten til kommunikasjon for alle. Nå er det på tide at vi tar disse forpliktene på alvor og sikrer at tegnspråklige har tilgang på tolketjenester som er verdige det navnet de er. Og vi bør jobbe sammen for å finne en løsning som anerkjenner tegnspråkbrukere, at tegnspråkbrukere ikke bare er mottakere av en tjeneste, men at de er fullverdige deltakere i samfunnet vårt. Og da, president, med fare for at jeg gjør en feil, så er det vel tegnet, tror jeg, skal være, og det er styrk tolketjenesten nå. Det var en fin avslutning på innlegget. Neste er statsråd Brenna. Brenna, vær så god. President, takk for både opplæring i tegnspråk. Undertegnende kan selv fortsatt bare det jeg lærte som var betegnelsen på min plass i barnehagen, nemlig jordbær, når man tar av hamsen. Men også takk for honnør for godt svar på forslaget. Jeg må benytte anledningen da til å takke representanten Olsen for et usedvanlig sjeldent kompliment, som vel var en slags fusjon av de tingene som ble uttrykt her. Men takk også til forslagsstillerne for et veldig viktig forslag, og for at vi får mer diskusjon om dette viktige tema. Regjeringen er opptatt av at vi skal legge til rette for at alle kan delta i samfunnet på lik linje. Da er en profesjonell tolketjeneste for døve, hørselshemmede og døvblinde et veldig viktig bidrag. Det er også et trygt og seriøst arbeidsliv, som er også en kjernesak for regjeringen. I dag er tolketjenesten for døve, hørselshemmede og døvblinde organisert som en del av Arbeids- og velferdsetatens hjelpemiddelsentraler. Forslagsstillerne ber regjeringen om å omorganisere tolketjenesten, da enten som en egen enhet utenfor NAV hjelpemidler, eller helt ut av Arbeids- og velferdsetaten. President, det har de siste årene vært gjort mye arbeid for å forbedre tolketjenesten innenfor den etablerte strukturen. Jeg legger merke til at flere av høringsinstansene uttaler at disse endringene har vært til det bedre. Jeg legger også merke til at flere brukerorganisasjoner fraråder omorganisering eller flytting av tolketjenesten på nåværende tidspunkt. President, jeg tror ikke omorganisering eller flytting er riktig tiltak for å forbedre tolketjenesten. Det er etter min mening viktigere å videreutvikle kvaliteten på tolketjenesten slik den er i dag. Det har også regjeringen bidratt til gjennom blant annet å bevilge midler over statsbudsjettet i 2023 og 2024 til ansettelse av flere faste tolker som et grunnlag for å kunne øke kvaliteten og gjøre tolketjenesten mer forutsigbar for brukerne. Jeg har selvfølgelig også registrert at det har vært en god del misnøye på tolkefeltet de siste årene, særlig blant frilanstolker, knyttet til lønns- og arbeidsforhold. Jeg ønsker å gjøre det helt klart at frilanstolker er og skal være en viktig del av tolketjenesten. Det er en del av bakgrunnen for det arbeidet Arbeids- og velferdsdirektoratet nå gjør for å få på plass en ny modell for anskaffelse av tolketjenester fra frilanstolker. Dette arbeidet vil også omfatte lønns- og arbeidsvilkår. Det er i den forbindelse også naturlig å se på en eventuell differensiering basert på for eksempel erfaring. President, jeg er opptatt av at tolketjenesten skal være et godt sted å jobbe både for frilanstolker og faste ansatte. En godt drevet tolketjeneste med kompetente tolker er også en forutsetning for å oppfylle brukernes rett til tolketjenester, og på den måten legge til rette for at de kan delta i utdanning, arbeid og livet for øvrig. Jeg mener dette er mulig å få til innenfor dagens organisering, og jeg er derfor glad for at flertallet er enige i det, og at vi sammen skal jobbe for å styrke den gode tjenesten vi har. Takk for det, og det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Alexander Stokkebø. Stokkebø, vær så god. President, i 2019 så kom det 103 000 tolkebestillinger. Av disse ble 76 000 dekket. I 2023 så kom det 114 000 bestillinger.
Av disse ble fortsatt 76 000 dekket. Vi ser et økende behov for tolk, men antall oppdrag har stått stille, og dekningsgraden har gått ned. Og dette på tross av at det fra 2021 er kommet, ifølge mine opplysninger, 73 nye tolkestillinger. Så president, spørsmålet til statsråden er, hvordan kan det ha seg at med så mange nye tolkestillinger, så er det fortsatt ikke bedre tolkedekning? Statsråd Brenna? President, jeg synes det er litt vanskelig å svare absolutt på det spørsmålet på stående fot, men generelt si to ting. Det ene handler om måten tolketjenesten er organisert på. Det gir seg selvfølgelig også uttrykk gjennom hvorvidt den som har behov for tolk får dekket det behovet. Der er vi i gang med et større arbeid som også representanten er klar over, som jeg håper og tror skal bidra til at dette blir bedre i fremtiden. Det andre dette handler om er jo om vi har nok tolker totalt sett som vi får tak i når det er behov for det. Det har vært en utfordring over tid å utdanne nok folk innenfor disse tjenestene som kan jobbe der. Derfor er jeg også glad for at regjeringen gjennom forrige statsbudsjett, eller revidert nasjonalbudsjett med forbehold om at jeg husker riktig, styrka bevilgningene til utdanningsinstitusjonene som utdanner disse tolkene. Fordi det å utdanne folk som kan jobbe i tolketjenesten også fremover blir viktig. Vi vet jo at det er et stort behov for tolker i Norge av ulik årsaker, men president, vi er enige om at vi sammen skal gjøre det vi kan for å styrke denne tjenesten fremover, og så må representanten ha meg unnskyld for at jeg ikke på stående fot klarer å svare på akkurat det konkrete tallet. President, det er forståelig. Takk for godt svar likevel. Et av funnene er jo at man i tilsvarende periode har hatt en nedgang i frilanstolker, som i snitt dekker flere oppdrag. Så det kan være en av forklaringene. Og derfor ser vi frem til at regjeringen nå skal gjøre den gjennomgangen av modellen og vilkårene for bruk av frilanstolker. Så til et annet spørsmål. For målet med tolketjenesten er jo at den skal bli enda mer brukervennlig. Og derfor har vi fra Høyres side tatt opp ideen om en digital oversikt, altså en oversikt på nett for når tolk er tilgjengelig, slik at brukerne kan få bedre oversikt før de legger inn sin bookingforespørsel og kan planlegge dagene bedre. Og vi er glad for at regjeringspartiene i komiteen er med på den merknaden. Så spørsmålet til statsråden er om hun vil undersøke mulighetene for å få plass en sånn løsning. Statsråd? President, det vil jeg absolutt bidra til at vi ser på. Jeg er for alle tiltak som kan gjøre det enklere for folk å få forutsigbarhet. Så tror jeg jo likevel at vi skal ha med oss at med det ambisjonsnivå vi i fellesskap har for at folk skal ha tilgjengelig tolk når de har behov for det, så er det litt komplisert å lage det perfekte systemet som gjør at alle har forutsigbarhet bestandig. Men president, dersom det er et ønske fra Stortinget om at vi utforsker muligheten for å ha en slik oversikt, skal jeg selvfølgelig bidra til det. Så tror jeg i tillegg, president, at vi skal holde fast ved det som jeg oppfatter at representanten også er enig i, nemlig at vi må ha denne kombinasjonen av faste ansatte og frilanstolker, rett og slett fordi det bidrar til den fleksibiliteten. Og fordi det jo bidrar til at dette også er et yrke som er variert, hvor folk kan gå inn enten som selvstendig næringsdrivende og ta på seg oppdrag, eller være fast ansatt også i tjenestene våre. Og jeg tror, president, at det er en styrke for det totale tilbudet til innbyggerne våre, at vi organiserer det i en kombinasjon mellom de to. Takk. Neste replikant er Freddy André Øvstegård. Østgaard, vær så god. Ja, takk for det, president. Angående organiseringen, så vil jeg også bare nevne, siden statsråden var inne på det, at du, i hvert fall for SVs del, altså vi har fått med oss gode høringsinnspill og oppdatert forslaget i tråd med det. Men mitt spørsmål er som noe annet, president. For så vidt jeg forstår, så er også spørsmålet om anbudsutsetting av frilanstolker i tolketjenesten oppe til vurdering, som en del av det statsråden har referert til arbeid på dette fremover. Og brukerorganisasjonene og fagorganisasjonene også til frilanstolkene advarer sterkt mot det. De viser til erfaringer fra Danmark, som har gjort dette over mange år nå. Og resultatet er at tolkene ikke blir mer tilgjengelige, at det er uoversiktlig hvem som har ledige tolkeressurser, og at det har blitt for mange forskjellige aktører som tilbyr tolker, mens kvaliteten og kvantiteten også har blitt dårligere, president. Jeg lurer på om statsråden kan si noe om hva hun foreløpig mener om anbudsutsetting her, om det er en prosess for det, eller om det bør skrinlegges. Jeg er opptatt av det totale tilbudet vi kan gi folk som har behov for
tolk. Og det er jo i ulike situasjoner i livet man har behov for det. Og det er også kanskje ulike situasjoner som gjør det naturlig at man organiserer det på den ene eller den andre måten. For eksempel kan det være folk som har behov for å ha med seg tolk i jobbsammenheng, som har et behov som ser forholdsvis likt ut hver dag. Det er et forutsigbart behov en har, mens det kan være andre anledninger hvor det er mer spontant eller tilhører sjeldenheten at man trenger tolk. Det er derfor jeg er opptatt av fleksibiliteten i det totale tilbudet vi gir. Jeg har ikke tenkt til president å si at det ene eller andre er riktig med tanke på anbud i denne sammenheng. Jeg er opptatt av at vi får denne helhetlige gjennomgangen. Den kommer i løpet av 2025, og president, jeg ser frem til også fruktbare diskusjoner om hva det er riktig å gjøre ettersom vi får de anbefalingene vi får i denne rapporten. Ingen flere har tegnet seg til replikk, og replikkrunden er ferdig. Og neste på talerlista er Freddy André Øvstegård. Øvstegård, vær så god. Ja, president, det blir kort. Jeg skal ikke forlenge fredagsettermiddagen lenger. Det er kun en stemmeforklaring, da det har kommet inn to nye forslag til saken. Det løse forslaget, forslag nummer 6 fra Venstre, oppnår etter vårt syn det samme som 2 og 3, med forskjellige innganger på det. Derfor stemmer vi for forslag nummer 6. Det løse forslaget som er nummerert til 5 stemmer vi ikke for. Som jeg har nevnt, så mener vi at forslag 1 i innstillingen bedre fanger opp også andre gruppers tolkebehov, og er en bedre utviklet versjon av det forslaget. Så derfor stemmer vi imot forslag nummer 5. Takk. Takk for den forklaringen. Da er ingen flere tegnet seg til debatt i sak 7. Debatt i sak 7 er over. Sak 8 er referat. Det foreligger ikke referat, og dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves, så synes ikke, siden det er fredag, så kan presidenten ønske riktig god helg.